Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en helt ny episode av Jegerpodden. Mitt navn Jon Petter Mellingen, og du heter for Jon Ingevik, som alltid. Det helt riktig. I dag så skal vi til Støren, helt sagt, og prate med en kar der som heter Bjørn Bones. Det kan jeg at noen kjenner litt fra før også, for å ta litt jaktfilmer gjorde vi. Og så enda en ivrig jeger som bor i Myre Jogring, så det jo mange som har treffet en bjørn for det blåset, vil jeg tro. Ja. Så det kan jeg også se frem til. Her er det, jeg vil si det er allsidig, det er alltid fra ren til puma. Ja, god beskrivelse. Yes, så vi innom mye forskjellig, både jakthistorie og jaktformer, så det bør være noe for en kvar smak. Men hvordan er det med deg, Inge? Du er jo søboen i botten, jeg har sagt. Det er lamming, du ser litt trøtt ut. Jo, takk for det. Nei, det er hektiske tider nå, ja. Fullt kjør i fjøset, og alle våkne timer som ikke innebærer mat eller kjører unga til og fra skolen, de brukes i fjøset. Mm. Det er koselig og trivelig det, men jeg må jo si at jeg ble litt ovensjuk på fjelltur som du var på i helga nå, med ver og føre som vi har i fjellene nå. Det finnes finere plass inn i fjøset, ja. Ja, det gjør det akkurat nå, ja. Jeg må si det. Ja. Nei, vi hadde en tur til Børgefjell i lag med en gjeng og fesket litt og koset oss, så det ja, rett og slett at man slår slag for dere. Altså, det klart at det ikke bare vi toene som glad å være i fjellet på vår, det mange det. Altså, det ikke, og det absolutt bare ikke i Indre Namdal eller i Nord-Trøndelag. Du kan gjøre det, du kan gjøre det stort sett over hele Norge. Men det er som jeg ser at det er liksom å kikke litt på innatur på noen høtta, liksom jeg spekler på om vi skal låne, så virker det at det er veldig lite folk lær, som utnytter det, liksom det vi kaller femte årstida, det her slutten på april og mai i fjellet, på ski, på t-skjort, i t-skjort, og det er jo ikke en finere tid å være i fjellet. Nei, det er helt fenomenalt å være ute nå, bare dere at du kan ta på shorts og t-skjort og føre på fjellet inn på ski. Ja. Og så er vi kanskje, altså vi har det jo nærmere oss, vi som bor opp her, men det er jo ikke noe, det er jo ikke, altså for de fleste så er det jo en liten kjøretur unna. Ja. Det gjelder jo hele landet og sånn som sør på, og så forstår jeg jo at det er jo enda mer snø på fjellet der. Mm. Og det er liksom, det å komme seg til høyde og komme seg til fjells, det er jo ikke noe som finner på her tida til året. Nei, nå er vi jo, står vi jo framfor i sånn virkelig langhelg, eller nesten friverka, snakka med både helgedager og innklemt og hit og dit. Mm. Så at, i hvert fall en helt klar oppordning for meg. Hvis du ikke har prøvd det her, noe særlig det her å ski i mai nå, det kan jo selv være litt sånn så med føre, og man kommer jo til fjells, så er jo føre bra. Ja. Det kan jeg ikke ha noe å anbefale på det sterkeste, altså. Det er å ta med seg, og så kan jeg feske på isen, og det er jo helt helt fantastisk. Så det som er fint også, det er jo fordelen med fesking på isen kontra jakt, for eksempel. Da kan du kombinere med noe godt å drikke. Med. Ja, det er ikke noe eventuelt. Når sola står på, blå himmel, og man ligger der i t-skjorta og napper litt i fesksnøret. Så er det vittnet som er om å ta seg en kald pils og kanskje litt nakkevitt og greier. Og det er ja, det er rett og slett, det står jo litt for det også, at det er jo, for min del er jo en av hovedgrunnen til at jeg trives å gå på en bo opp her. Mm. Det er for å få utnyttet, ikke at jeg er i fjellet hver dag for det, ikke jeg, men altså, det å bare se fjellet og være, og ta seg noe om det er en ettermiddagstur bare også, i fjellet og gå på ski nå, det er helt ubetalelig. Ja. Så selvsagt da, hvis du tenner på en idé du har lyst til å prøve, så må du selvsagt komme på det da. Det skal nå sies at her så er det jo mye reindrift, og da må man selvsagt ta sterke hensyn til det, mm. og ikke sjans på, ser du rein, så gå langt ifra den, og ikke begynne å gå imot dem, eller spesielt nå i kalvinga, så er de sårbar. Det mener du også. Da skal du heller absolutt ikke kødde med båndtvangen. Nei. Jeg for min lille elga har vært noe å sette igjen hundene hjem. Ja. Bare for at det er vi jo mett i smørøyet, på et vis. Ja, ja. Og det er jo det handler ut om at ikke jeg får lov til å ha med hundene, det får jeg lov til, men det er jo fordi jeg selv har orsket ikke å gå og være bekymret hvis en hund ikke kommer løs. Ja, for det er en, altså på den høyturen du var på nå da, med små skiturer og litt fesking og sånn, så
Altså, det jo fint for hundene å være med, men det ender jo opp med at du går og ampes, og yes. hele tiden går og sjekker at de ikke henger på veieren eller på ja. Lina. Eller. Nei, så det bare for at de heller være hjemme, og det aller helst vil jeg bestående ha med hundene der ute i fjellet, uten tvil om det, men det noe, ja, det noe... Ja, det som du sier, det for sin egen del. Ja. Så det kan jo være en mulighet, men i hvert fall være veldig nøye på. Da. Men altså, hvis den tenker seg litt om, og bruker øynene og kanskje en kikkert, og ser litt på plassen du har tenkt å gå, så er det ikke noe problem heller, altså, hvis du bare følger med litt. Nei, også i tillegg så har jo altså, tilbyderne til hutta, som typisk Statskog, Fjellstyrene og statsmanning og sånn, hvor de borti, som jeg ser, flinkere og flinkere for hvert år, til å opplyse. Altså, her oppe så stenger jeg med enkelte hutter for booking, på grunn til kalving, og ikke minst er reneren flinkere til å informere. Og så vil jeg jo ta sånn, uten at jeg vet det, men jeg vil tro at det er enkelte villreinområder som... Det er samme greie. Ja. Så det må jeg selvsagt hensyn til, men det greier du hvis du tenker på, altså... Men farra ut, hvis du ikke har prøvd denne tiden her i fjellet, så prøve. Så skal du slå til å åpne seg for noen nye dører i fjellet. Ja, og så er det at for mange så nå er det mai og våren, og sånt, planer som skal rakes, og det er ting som skal gjøres, men det fjer ikke noen plass. Det er ikke noen plass, det er i juni, det er helt garantert. Ja, men snøen i fjellet, han forsvinner, yes. Og skifere forsvinner. Helt riktig. Da må man nøtte på det, så... Det er riktig prioritering. Ja, og så er det... Ja, det er en fin måte å koble deg på. Ja, det er det. Og jeg har jo vokst opp, altså, med det at jeg har aldri vært noe sånn 17. mai-kar. Nei. Men det bokte jo at når jeg vokste opp og bodde da med farsånd, så 17. mai, da pakket vi ihop sekken og for og feska. Mm. Og det er det gode grunnen av det. Ja. Jeg røk på en 17. mai-tallet, og så skal jeg gjort det i år også. Men det er for nære. Hæ? For nære? Ja, i fjor så skulle jeg egentlig gjøre det i fjor, men da mestet jeg jo stemmen to dager før. Ja. Så da måtte jeg se fra meg på oppløpssiden, men i år så de kom på det, så jeg kom ikke unna da. Hva skal du gjøre for å med stemmen i år da? Nei, jeg vet ikke, søren, jeg må ta den helt ut i helgen, antallet. Nei, det går bra. Nei, men det er i hvert fall et hett tips nå som våren er for alvor over oss, og jeg tror at dette er jo ikke, vi tenker jo bare på fjellene rundt oss, men det er jo her er jeg ikke noen tvil om at det er muligheter for i hele landet, samme hvor du bor an. Ja, ja. Hvis du bare tar bilen. Fjellet er ikke så langt unna, vet du. Niks. Så det er et heit tips. Ellers er det noe jeg spekler litt på fremover nå, det er jo sesong for etter kvart med hundtrening igjen. Ja. Det er fullt, jeg har holdt hundene litt i gang gjennom vinteren, men liksom at det blir litt mer seriøst. Ja, nå går det fra... Nå går det for snørkjøring på ski til mer over på ATV, tenker jeg. Ja, det blir ATV i hvert fall. Jeg må kanskje ha i hvert fall 14 av 3 vekker før treningsveien mine bærer, tror jeg. Ja. Men etter hvert så ble det at jeg skulle se noe ord om. Jeg tenkte jeg skulle satt mer på sporing. Mm. Spesielt med Rex, så har alle hjulpet meg med en gjest som vi ganske nylig hadde med Roy Kjørdal. Ja. Som vi snakket om det når vi var åtene, med litt det der med permobjønn og sportrening. Og han har jo fått det mange ganger. Ja. Så nå til vekken så blir jeg første tur nedover til han, ja. Og prøver oss på med sporing, og så blir det kanskje noen permobjønn i enden av det sporet. Mm. Og det gleder jeg meg skikkelig til. Mm. Det kjenner jeg super motivert for å få seg et slag i motivasjonen på første gangen, men... Jeg tror ikke det er med en reks, nei. Nei, han har noe for å spare, altså. Vi får noe... Men det er artig. Jeg synes jo det tror jeg er et bra trikk, så er det med... For at det er jo ikke tvil at sånn for oss, det er jo å ha hundene løs på høsten som er det store. Men liksom for å legge til rette for at det skal lykkes, så tror jeg jo at mye av grunnlaget, for det legger du jo nå, og i måneden frem mot jakta. Ja. Og da har jeg gjort det mer og mer giret på det, og da liksom er det å ha en sånn mål. Da. Så nå er liksom, jeg skal jo trene de andre hundene, men nå er målet liksom å prøve å få han til, og kanskje kan gi at det så galt har fått en bjønnlås til slutt i Sverige. Det er jo liksom det store målet. Og da skal jeg legge til rette for det, både med sporingstreninger og permobjøntrening, og ikke minst da kjøring. Mhm. Når det kommer til det med kjøringen, så er det jo en ny greie på gang.
Du har spekulert litt det siste, du. Ja, jeg har gjort det. Det begynte jeg på, eller jeg har faktisk tipset om her, helt på tampen av treningssesongen I fjor. Ja. Så det en app på telefon som heter for Q-Pås. Aha. Altså Q-labber da, på engelsk pås, sant? Som egentlig en sånn... Q-P-A-V. Ja, W-S. Mm. Som egentlig en sånn, det sikkert mange som aldri har brukt den, men ja, nå kjørte de den før I hvert fall. Ja. Det var egentlig sikkert mest det her hundkjørerne som bruker den. Så den en tracking... Ja, det egentlig som Strava, da, som ja. Så flere kjenner. Bare for hund? Bare for hunder og for sånn. Fan, så, den går fremover også. Ferden går fremover. Så jeg begynte å forske litt på den I fjor, og da var liksom så kort, det var helt på sist tampen liksom. Ja. Men jeg tenkte jeg skulle prøve, I hvert fall ambisjon da, å prøve å bruke den gjennom hele sesongen. For at da... For da kan du liksom legge inn hvordan hunden har du med. Du starter jakt da, hvordan hunden har du med. Og så står det inn på, sant, og følger med hvor langt kjører du, hva gjennomsnittsfarta, ja. Hva toppfarta, og sånn da. Og da får du jo det både for hele teamet og brøtt ned på hver hund. Og så en ting jo liksom, nå det mest for artig da, men hvis det skjer for meg, hvis du gjør det over litt tid, så har du liksom sammenligningsgrunnlag. Ja. For at... Jeg har jo sånn, en sånn feeling av ganske bra kontroll på hvor mange kilometer jeg kjørte I fjor. Mm. Jeg vet jo ikke helt nøyaktig. Så da kan jeg liksom forske litt på da. At hvis det liksom, hvis jeg gjør det I år nå, og jeg dyktig på det, så det ikke at du nødvendigvis må ha 1000 økter for at det skal, men altså du ser noe hvor mange økter du har. Ja. Og så får du selv resultatet når du får begynne å slippe dem I august da. Mm. Hvordan ser formen ut til å være? Mm. Og så kan jeg neste år da vurdere om skal jeg ha hatt litt mer, kanskje skal jeg ha hatt litt mindre, skal jeg ha hatt høyere hastighet, skal jeg ha hatt lavere hastighet, og så teste. Nå en liten endring neste år da, ja. Og se om det får noen utslag neste høst igjen. Ja. Så der skal jeg, og det funker jo litt sånn som Strava, at det går an liksom å følge kvartenger, mm. og del økting og ja. Ja. Farta. Og, så det tenkt, det I hvert fall en sånn ambisjon I år da, å begynne å bruke det systemet der. Det koster, ja. Koster ikke noen ting å bruke. Nei, og så er det jo, da har du jo, da slapp du å spekle litt på hva du gjorde I fjor, og hva du... Ja. Kan man, som man slipper å gjøre samme fjellene flere ganger. Ja, hvis det, ja, for det jo overraskende hvis man gjør alt rett nå. Ja. det jo merkelig. Så for... Nei, så vet jeg jo, det som ikke har tenkt om det, men jeg vet jo at det en del av de hundfolk rundt oss, og noen av gjestene våre så, som trener veldig intensivt nå, mm. og så går de på en pause da, fra 10.-15. August og frem til jaktstart da. Ja. Ja, det begynner det, sikkert. Det vil jo være litt annerledes for oss da, I og med at ja, sånn som I år nå, så har vi jo jaktet muligheten til å slippe dem fra 21. august da. Mm. Ja, det klart. Så det blir jo et oppsving uansett. Mm. Men dess bedre formen med til 21. Dess likere det jo. Og det rystet litt med en kompis av oss som driver med hundkjøring, Michael, om både han som tipset om appen da, mm. Og han var litt inn på det, altså at liksom, for jeg spurte litt om hvor langt jeg skal bli kjørt med henne. Ja. Jeg har to løyper, liksom, en som 14 kilometer, en som 21 kilometer, som jeg bruker. Og da spørsmålet, liksom, hvor mange ganger skal du kjøre dem, og hvor og må du liksom, I fjor kjøre det andre hver gang, da. Mm. Den lange en kort, da. Og da har jeg sånn tips på det, da. At, og det selvsagt litt vanskelig å si for en løsning, ja, men det han prøvde å gjøre for sin del, det var at han ville ha mengdetreningen sin på omtrent 60% av det lengste han skulle kjøre. Ja. Altså hvis han skulle kjøre 10 mils løp, da, så ville han ha mengdetreningen sin på 6 mils. Stemmer. Tura, ja. Ja, mm. så, eller, ja, det var sånn jeg forstod det. Ja. Og da liksom, tenkte jeg på det, ja, at altså, I løpet av, de har jo noen veldig lange dager, I løpet av en høst, så har de noen kortere dager, skal jeg si. Ja, og det forutviter regler. Nei, jeg får ikke regler det. Men sånn, hvis jeg skal tippe, så tipper jeg at på hundene mine så liksom gjennomsnittsavstand de legger ned fra 21. august til frem til jul per slepp, kanskje rundt 2 mil. Mm. Noen ganger 1 mil, og noen ganger 3 mil, og ja, noen ganger jeg legger ned også. Men så jeg skal I hvert fall prøve å ha litt flere, kanskje da. 21 kilometer, ja. Ja. Mm. Innen jeg hadde I fjor, da. Og så kanskje hvis jeg skal kjøre med en 4 ganger I vekka, da, så jeg kanskje skal kjøre 3 langrunder, mm. og 1 kortrunde. I stedet for annen kvar, da. Ja. Men jeg forstår ikke om jeg justerer det på, da. Men det kan jo at det blir flere korte I starten. Ja. Og så at jeg gjør om I fjor kjører det
egentlig annakvar hele tiden. Men I fjor kjørte du med de to gamle stundene. Mm. Hva tenker du var da I forhold til Otispa? Som Nei, I år så bør jeg kunne være med på samme kjøring. Ja. Mm. Jeg hadde jo vært med på noen til kortturene på slutten. Kjørte den egne turen, og så var det noe mer med ut og sprang og sånn. Ja. Men det var så forventet jeg at hun så klarer å... For jeg kjører jo ikke noe hardt. Nei. Sånn sett. Nei. De ligger jo I trav hele tiden. Mm. Så, men det vil jo være forskjell på travhastighet at altså det vil jo være forskjell på det punktet når hun går ved gallopp ja. Hun som er så lite og kort I fotene I forhold til ja. Rex og Daim da. Kanskje, men sånn som I fjor I hvert fall så travet jo Daim på høyere hastighet enn Rex, ja. For de Rex lenger I fotene på det, så det jo litt sett de har da. Ja, det jo det. Men det I hvert fall med Eiko og Tinka tidligere så eller for å slå Rex I fjor da, altså I starten så ville jeg så fort jeg liksom begynte å komme over 11-12 kilometer timer, mm. så ville han slå over I gallopp. Mm. Men på slutten så travet han jo fint I 17-18-19. Ja. Og jeg kjører ut så nøye så fort altså. Men de utvikler jo steget etter hvert da. Ja. Så, men det begynner I hvert fall sånn I starten så begynner jeg så prøver han å, og det ikke mer rett, altså, men jeg prøver han å holde den hastigheten som den hunden som Trave dårligst da. Altså, den fort og trav, ja. Men prøv å pushe den litt hele tiden. Mm. Og så fort den klarer å gå opp og slippe etter, og så prøv å holde den hastigheten igjen. Ja. Men her ser det kjennes til å bli en forskjell til meg nå, for hun Norma som gikk bort nå, hun travet jo ekstremt, altså hun holdt travet veldig opp I høy hastighet, kontra de andre. Ja. Så når de andre lå og travet på den maksastheten som de taklet, så ble det litt slappt av to. Ja. Så jeg tror jo nå med de treene jeg har nå, at jeg kommer til å få en jevnere flyt, mm. og enklere å holde alle trav hele tiden. Ja. Men jeg har jo sett på denne muligheten nå, når jeg faktisk har bare tre, det at jeg skal kombinere litt mer. Ikke bare kjøre med ATV, men jeg skal prøve å røre mitt eget litt da. Ja. Så nå når jeg ferdig med 18 timer sjøkt inn I fjeset I lamminga her nå, så tenkte jeg å begynne å variere da, mellom å kjøre med dem og så prøve å springe med dem også. Ja. Og se om det lett seg gjør å springe med tre. Mm. Gjør ikke det som om jeg springer med en eller to. Ja. For jeg har konkludert med det at det skjer ting med pappakroppen når man kommer opp I noen og 30 år. Ja. Om det pappakroppen, eller om det bivirkningene av å jobbe I underholdningsbransjen eller med deg, det vet jeg ikke, men det en kombinasjon. Det skjer I hvert fall ting. Ja, det skjer det. Som gjør at man må holde litt ved like. Det godt poeng. Det så, jeg prøvde å holde meg litt I bevegelse, men det grunn til deg. Jeg har det jo fôret med ham når vi er på ski. Mm. Men jeg synes på vis at det minuset med det da, kan jeg få si det med en gang selv, det å se seg selv at det at du får ikke den samme treninga selv nei. Som du kan tro du får når du ser på avstand og har lagt ned på ski ja. For at de hjelper deg så mye men så har jeg funnet ut det på springing og sånn at I hvert fall skal fare med to eller tre så det går utover kvaliteten på springa så mye ja. at jeg heller tar da å springe selv, uten hundene. Ja, etterpå. Eller før, eller som det passer. I hvert fall hvis den skal prøve å springe litt intervallet, sånn. Ja. Så jo, det jo håpløst når plutselig skal jeg inn skit, og så det jo der jeg går forbi en elg. Men har du hatt dem da I særlag, eller har du hatt dem I bånd? I særlag, ja. For jeg tenkte jeg skulle prøve å, for at to til dem forholdsvis greie å ha I bånd. Ja. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å ha dem kun I halsbandet, springer man da, som ikke trekker. Ja. For jeg vet akkurat hvordan knene mine kommer til å bli hvis at de skal gå og trekke tidligere når de springer. Ja, de må gå og bremse. Så det blir litt sånn, jeg skal fortsatt kjøre med dem for å få, for jeg får til mye lenger distanser når jeg setter å kjøre ATV enn jeg springer. Ja, altså, det to sider, så klart hvis den skal, altså, I hvert fall med formen min, og det gjelder kanskje aller flest formene nesten, altså, I hvert fall hundene mine blir bra slag, ja. så det klart at de har bedre av å få være med å jogge en tur, ikke få være med å jogge en tur. Ja, det klart. Men du klarer jo ikke å pushe dem og ting, og du får ikke den kontinuiteten I, og det jo for, altså, minnet med sykkel, men det var kanskje, altså, det jo en ting I formen,
Den andre er noe sikkerheten med, at i hvert fall med to eller tre hjemtunger, så kan ikke jeg si at jeg greier å berge meg hvis det kommer en elg over veien. Nei. Og sånt, så. Nei, altså, det er jo et annet aspekt med, at lærer meg bor forholdsvis grisgrendt, som du er flink til å poengte mange ganger, så det er sentrumsramp som meg, vet du. Så. Ja, ja. Men problemet er at jeg har bare en asfaltvegg. Ja. I nærhet av gården, da. Så at, det vil ikke at hun skal ligge og dra på asfalten. Det er alltid en kjemme med at da får jeg presse dem, så de springer ut på siden til asfalten, men det er ikke engang når de springer med. Nei. Så, nei, men det er litt, det er fint å bruke litt hjernetrim bare her, nå når det ikke er jaktesong. Ja, det er jo sikkert. Altså, det, du er jo ordentlig nerd. Ja, jeg synes det er jævlig interessant. Ja. Og så ser jeg jo, og det er jo som jeg har sagt jeg på den før, at min var jo litt så, ble jeg jo veldig overrasket når jeg skaffet først hjemtun, for jeg har hatt føglinger før. Mm. Så de har vært mye mer løs i løpet av sommeren, og gå med løs på åkeren og herje og springe med dem og alt sånt. Og så når de da fikk en 5-6 runde i fjellet før føglejakten har begynt, så var de i bra slag. Ja. Og det tenkte jeg jo mye med, til som trodde jeg var med Meiko første runden da. Mm. Men det fikk jeg med sånn skikkelig halvprøvelse på det. At han ble ikke i bra form for langt ut i oktober. Nei. Ja, så blir dere vær og vær etter kort som gamle er noen bi. Ja, ja, og det ene liksom er jo formen for han skal holde ut dagene. Men det som også, i hvert fall jeg opplevde som skjedde litt på, og det er sikkert sånn dels på den føglen, ja, men jeg opplevde det jo at den skjørteliten, altså, det kan jeg ikke, en hund vil jeg ha brukt begrepet skjørtelitt da, men det er begrepet som skjørtelitt, altså det er mot dem trang da, ja, ja. For å jobbe godt med elgen. Mm. Det henger veldig tett ihop med utholdenheten deres. Yep. Det er sikkert individuelle forskjeller her også, men jeg opplever i hvert fall sånn at det henger godt ihop. Mm. Det så jeg også på Dive når vi hentet her i Finland. Mm. Så da var han jo veldig tynn og mager og så ut som han var kjempeform, men var jo dårlig form. Ja. Og han jo utover første høsten, altså om det var at formen ble bedre, eller om det var at han syntes det var artig å være med oss. Mm. Det er jo ikke godt å veste, men han ble i hvert fall mye bedre. Mm. Og kanskje det er en kombinasjon, men jeg tror utholdenheten er viktig og for å forebygge skada, og nå er det så slags helt avgjørende. Og så er det jo bra hvis det er jo ikke like artig å trene hundene til å springe som å jakte med dem. Men når du først blir litt interessert og synes det er litt spennende, så blir det for litt noe tammer da. Nei, og nå da blir det jo interessant å holde på med også. Ja. For den løste opp middag for å fare ut og trene klokka 11 i striregn. Den er ikke bestandig, den dørstokken er lang noen ganger. Ja, det. Så det er jo det jeg håper, som jeg tår litt trua på med appen. Mm. Liksom legge en plan og litt sånn. At, for det blir jo i løpet av sommeren, i fjor var jeg ikke så veldig plaget med, det var jo stort sett... Du tenker på sol? Ja. Sol og varme. Men det vet en jo at sannsynligvis blir det aktuelt noen ganger, at du må ha på vekk klokka to og så ut og kjøre munnen da. Mhm. Og det er jo kanskje å bli litt lettere da, hvis man tar, når det har sett seg et mål om at den skal få til så og så mange kilometer, eller den skal få til like mange kilometer som hadde førvekka, eller sånn. Mm. Så får vi håpe at det ikke blir færre, de driver jo å melde hetebølge, så vi håper at det ikke blir færre, for jeg har bor jo sånn til at jeg kunne ha trenet med svømming da. Ja. Men... Det er litt sånn, og det kan gå til at det er teit, altså, men jeg kjenner at jeg er litt sånn reservert mot der svømmetreninga, for at jeg vil ikke at han skal bli så glad i å svøm. Nei. Det er hele meg da, gitt. Ja, altså, det er det som jeg synes, det er kjempefin trening, både sånn utholdelig, og det er slitt lite på leddene, og de får trene bevegelighet og styrke og sånn, så det er slags veldig mye bra med den treninga. Men hvis de blir veldig hestig på svøm, så vet jeg at i løpet av en høst så byr det seg noen sjanser til å svøm som de ikke må ta. Ja. Det er et element i tankingen. Jeg fikk da en endelig bevis det i fjor. Ja, det er jo... Jeg må skjøtte en del av, som det her jeg snakket litt med brorsan om, at så er det jo også viktig at man ikke bruker det her. Det er bare, du snakket om jegen, eller, at man ikke bruker den perioden her nå frem til jakta på konkurrere om hvem som sykler og trener mest hele tiden, for at der er det jo samme som det er til folk, så er det jo individuelle forskjeller på hundene. Ja, ja. Hvor mange som tåler
Og sannsynligvis her og kvalitet viktigere enn kvantitet. Mm. Så det ikke noe, det ikke poenget. Det viktig. Men det, så det et annet element som man kan ta med seg fra hundkjørerne, tror jeg, på det når du trener godt, at den kan for eksempel legge at han får litt mat underveis, og likevel, altså, nå ikke det problemet for meg, for nå alle de hundene har akkurat nå så oppsett av mat, at de et artig uansett i alle settinger. Men det så jeg jo tydelig med, det var, trener jeg aldri på med Eiko, han var jo sånn at når han tok seg ut, så ville han åt den dårlig. Mm. Samme hva han fikk servert, om det var kjøtt eller tørrfôr eller hva det nå var, så slet han med å få inn mat, når han, og det jo noen spiral. Ja. Og det pratet jeg med Michael om, han var opptatt, det vel, forstår jeg, det del av dem som flink på hundkjøring, at de jo opptatt av det, og de trener på heta plass, altså for at, og det jo et element, for hvis du har hundene som du kan øve litt på sommeren, og hvis du da hundene lærer seg å heta, da når de er slitne og kan ta en matbit underveis og sånn da, kanskje spesielt på type føglehunder eller hunder som du har litt mer kontakt med i jakt i hvert fall. Ja, og så drikker også. Ja, at de kan ta det på kommando mer eller mer. Mm. Det er fint. Hvis den klarer å få inn det, så er det jo bare til hjelp under jakta. Ja. Så det var det som skulle være 3 minutter om hundtrening. Det er vårt. Mange 20. Men sånn er det. Det er jo aktuelt da. Det kan jo fort igjen vi skulle ha tatt den bra. Vi har jo en dyktig hundkjører i nærmiljøet, som vi kanskje skulle ha pratet med. Ja. Jeg må gjerne få tilbakemelding på det for deg som hører på, om det, vi kan jo, det er bare vi som synes det er spennende, men det er jo ikke, det er jo, det gjør i hvert fall at hundlivet blir litt mer interessant, og det gjør noe at det å eie hund også, blir enda litt mer interessant når du får brukt høvet på ham litt mer større del av året enn bare akkurat jakten. Det blir en helårsaktivitet. Mm. Så det, men vi skal jo etter hvert slappe en bjørn, men før den tid så er det jo artig å se nye reaksjonene og ikke minst responsen på denne kampanjen der det skal gis ut en hundkvalp og en mauser av matten og minokskikkert og ravnøkleia og mat fra dyrefôr og denne til en ung heldig jeger. Ja. Det virkelig god respons, og søknaden ramler inn, og, yes. Og det er mye, mye positiv omtale. Men så ser jeg jo at det er flere som, jeg vet ikke om det er om de har fått inspirasjon til det vi, eller om de har fått inn på selv, men det er i hvert fall artig. Det er at Kennel Sørenrike, de må revi seg på og ønske å gi bort, de har et kull med Hamilton Støver. Ja. Og han skal gi bort en til handkvalpene i det kullet til en ungdom mellom 16 og 23 år. Så bra. Og har søknad på det da. Ja, så det er artig. Vi vet jo at det er helt sikkert flere som har gjort det, men vet du, for Jon Steinar hadde jo en sånn runde for noen år siden. Så det skaper i hvert fall litt oppmerksomhet og litt blass. Og så er det klart at du, hvis vi er på nærmest 300 søkere, så ser jeg seg selv at det er bare en time vi får gi denne pakken til. Så det er klart at akkurat det er jo begrenset, men at det er kanskje det å bare sette seg ned og skrive et sånn søknad og sånn, det kan jo at det tenner en gnist hos noen. Og så hvis det kan være med å bidra til at det er flere som tenker i de baner, så er det jo helt fantastisk. Det er det. Så det er fortsatt litt tid på å søke, så hvis du som hører på i målgruppen er sagt, eller at du kjenner noen som kunne vært i målgruppen, så må du gjerne tipse om det videre. Mm. Og så er det noe annet spennende som foregår nå, det er jo at søknadsfristen for å søke på elgjakt, blant annet på Statskog og Fjellstyret, har gått ut. Det vil si at det nærmer seg trekning. Ja. Og det, man går jo spent og følger med på e-post og sjekker litt på nett om de leste inn kommer ut snart, for det er jo bestandig et høydepunkt for å se om man har flaks eller uflaks da. Ja. Så jeg håper at Håper du har flaks, det gjør jeg først og fremst, og så håper jeg at jeg slapp å gå og gruble på her over helga. At kanskje når du kjører på et sted og hører på denne episoden her, at jeg leste inn ligger ut da. Ja. Det kan jo være, ja. Spennende å se. Ja, vi har litt så mange søknader, men noen er nå. Mm. Får vi se om det er flakset det. Det er jo litt sånn, det er jo årlig tradisjon i hvert fall,
hvertfall både følge med hvordan valget er, og det er klart sånn som, jeg er jo i den heldige situasjonen at liksom jeg har i hovedjakt på privat grunn, liksom, så jeg vet jo at den er jo her uansett. Den er safe. Ja, men jeg skjønner jo sånn for dere som har premieren på det som har vært i fjellstyret noen år nå, så at den, det er ekstra, litt ekstra sommerfugler i magen, ja. Ja, det er, altså i verste fall så risikerer man jo å sette hjem 25. september, da. Det skjer, jeg veldig mørkt på, så tror jeg at jeg som bor i landet som skjer enda mer mørkt på at jeg skal være hjem, da, for da tror jeg det er dårlig stemning. Ja, det er han å forstå. Ja, men vi får komme tilbake til når kanskje neste runde her, da, at vi vet litt mer om det. Ja. Og så tenkte jeg skulle tipse om noen sak. Vi har jo hatt tradisjonen for å trekke ut nettopp elgjakt blant våre patrons, lag med oss. Og det nærmer seg at vi skal gjøre på nytt, så du som hører på og som er med i patronjaktlaget, du må passe på at du er aktiv medlem. Ja. Det hender jo at det går ut kort. Det gjorde det selv til meg for en måneds tid siden, og da ser du jo at det er jo en del plasser det kortet er, og som plutselig ikke funker lenger. Og det, men du er ikke Patreon? Jeg er ikke Patreon, det er bare du som er det. Jeg er Patreons andre, da, men ikke til jeg er på den. Det er slaskene der, de får ikke pengene mine. Så da er det i hvert fall lurt å sjekke ut det når det hjelper å nærme seg en sånn trekking. For at det er jo tamt, hvis du, og jeg tenker spesielt på det, for jeg vet at vi har jo veldig mange Patreons som har vært med oss allerede i flere år. Og det er jo litt, jeg synes det er jo litt sårt. Hvis de har vært med oss, så blir de ikke på trekkingen, for at de var uenlig akkurat med kortet. Det kan jo være for at de ikke hadde lyst til å være på trekkingen. Ja, det kan jo. Men da liker det å vinne, og så ser jeg fra seg etterpå. Ja. Så det. Og så liten runde på ting som skal skje fremover før vi slipper til en bjørn her. Vi nærmer oss her juni etter hvert. Og da skal vi andre til 4. juni, så skal vi til Viltgården. Det skal vi. Da er det jegeren og hundens dag. Stemmer. Eller dager da, har det noe borti da. Det startet altså med en dag, men nå borti dager. Så da skal vi dit og ha liveshow, og det skal jo være jegerutfordringen. Men Jon Stenar og greier der. Og i år, Petter, så skal vi ha med oss spørsmål, så skal vi være med på jegerutfordringen. Ja, skal vi kanskje. Ja, vi har i hvert fall muligheten til i år. Ja. Så det må vi nå se på, og så... Nei, vi skal ikke se på det. Nei, vi er utfordret til det nå. Jo, vi kan ikke gå til det, kan være morsomt. Vi må bare finne noen som kan stå pass på stand i mellomtiden. Ja, men vi kan gjøre hva for oss, vet du. Ja, det kan vi da. Det er jo der det startet her. Jeg er sikkert det meste høve, eller? Det gjør jeg sikkert for det. Så det er oppfordring til å både melde seg på og vurdere det. Det blir flere utstyrere, og det blir to kvelder med full fart inn med liveshow, og neste rykte seg at en viss hestegreie vi vet av skal ta konsert. Så det gleder vi oss på. Og så allerede helgen etter så er det en ny runde litt lenger nord. for det her er litt artig. Vi skal jo kjøre fra Trøndelag ned til Sørlandet. Den andre og fjerde, og så skal vi kjøre rett nordover. Rett til Bardu. Vi skal forbi Trøndelag og rett til Bardu, ja. På Nordårs Vindmarksmesse. Det har vi ikke vært før. Det har vi ikke vært før, så det gleder jeg meg skikkelig til. Og så håper jeg at vi treffer noen lyttere der også. Vi skal ha litt stand, og det blir noen live-greier der også. Og så, hvis vi hopper litt videre, så kan vi ta en kjapp gjennomgang på live-greien som vi vet om PT, da. Det er noe i Lierne 28. juli. Og så jakt- og fiskedagene på Elverum. Det blir et liveshow akkurat tid og sted, må vi komme tilbake til. Men det blir det. Og så blir det noe på Stjørdal den 18. august. Og så på Overhalla 19. august. Yes. Og så blir det en ny runde på Lysøysund den 15. september. Og Snillfjorden 16. september. Og da, etter det, så er jeg jakt. Ja. Da blir det ikke noe. Da er det ikke noe live-show. Nei, og så blir det kanskje noe forresten i Røyrvik på jernbanen den 23. september. September. Det er kanskje siste sjansen før jakta. Det, faen, det går fort i jakta nå. Her er bra, det. Det er bra. Men da tror ikke jeg vi skal dryge noe lenger nå. Du, Klem, du snakket i sted om innklemt dag og helsikkerhetsvekka med så mye feriedager og forskjellig. Det kommer ikke noe jeg på den til vekka, nei. Det gjør ikke. Nei, det gjør det ikke. Det er både for at vi tror at folk ikke er på arbeid og kan høre på. Men vi har jo jaget dem til fjells. Ja, vi jaget dem til fjells. Og så er det litt for å få kabalen til å gå opp for våre steder. Ja. Det er dagene som kommer. Men vekka etter så er vi jo tilbake på normalt kjør igjen, da, tror jeg sagt. Men da setter vi over til en bjørn.
Da vil jeg ønske Bjørn Bones hjertelig velkommen til Jegerpodden. Takk for det, du. Kjennes det brett? Ja, gjerne egentlig det. Ja. Vi sitter på kontoret ditt hjemme på Støren. Ja, det stemmer det selv. Jeg vil si et trivelig kontor med litt forskjellig på veggene å se på, som vi må høre litt om, både pokaler og fine dyr. Men for dem som ikke kjenner deg, Bjørn, så kan vi starte der at du får se litt om deg selv. Ja, jeg begynner å nærme deg med det 50 år, som man sier. Ja. Jeg driver nå et eget maskinettfirma på normalt jobbing, så det er liksom ja, jakt og feske og litt bilinteresse. Det er liksom det som er hobbyene, stort sett. Da. Det virker jo som du får dagene til å gå. Ja, det ikke mye fritid, sånn, så det ja, for man skal drive og produsere om dagene, og så skal vi sette på kontoret om kveldene, og at man skal prøve å dyrke noen hobby. Altså. Skru bil på natta? Ja, det hender seg jo, ja. Det går sammen der. Ja. Men den her jakta, da, har du vært med hele livet, eller? Ja, jeg må nesten si det. Det gikk vel litt i herlein på Skjølingen i mine yngre dager, og det ja. Hadde vært det siden, for å si det sånn, da. Det hadde egentlig bare vært det vær. Mer og mer som jeg har holdt på, ja. Ja, det er egentlig så. Hva er jeger han, eller? Nei, jeg startet egentlig som rypejeger. Ja. Det som var liksom interessen min i starten, sånn, det var rypejakt. Det var oppfødt oppvokset med, for å si det sånn. Så. Støkkjakt eller føglund? Nei, føglund, ja. Jeg hører med føglund liksom fra dagen igjen, for å si det sånn. Da. Så, og så hadde jeg bare utviklet seg, da. Begynnet å varte med litt regnet på noe. Køpejakt, det var liksom bare sånn fotkarv og si sånn, litt sånn der, og så har det bare utviklet seg til storvilt, og ja, det er storvilt og råvilt som er liksom det store nå. Ja, det ikke noe føglejakt lenger. Jo, helt på litt nå, jeg har faktisk han, junioren, han resten av med konfirmasjonspengene har kjøpt seg føglejakt etter i sommer. For sommer, så nå må jeg nok varme opp bygge opp den junioren. Så det blir litt spennende. Litt artig at de har interessen, da synes jeg at han er sånn der. Klart det. Men den, var det ryp som var første vilt da, om du kjemper selv? Ja, jeg mener det var ryp, ja. Det var enten det eller hårdå, tror jeg. Det tror jeg var ryp, egentlig, ja, som var det første. Faktisk, ja. For stående fuglund. Ja. Hvordan, men det her, måtte jakt har uttrykket seg nå, hvordan ser jaktåret ut nå i dag, da? Nei, det... Det startet tidlig. Ja, det flyttet sent. Det er det hele året, egentlig. Så lenge det går an jakt, egentlig. Det startet med rensjakt 20. august, og så er det noe bjørnjakt, og da går det en slagelhag, da. Noe litt føvlejakt må være med junior litt, og så er det noe kjenn- og storviltjakt, da. Elgen og det pitten der. Ja, det er jakt, egentlig, verst. Som å si jo inn her. Så sånn at vi bestandig når vi har med oss gjest, Bjørn, så må vi få veste litt om hva som står i våpenskapet. Det er nysgjerrig på. Ja, det er noe... Ja, jeg driver jo litt med jaktfeltskyting, for å si det da. Ja. Helt på litt med det også. Og like en selgbaneskyting, da. Så jeg har en server som konkurransevåpen, da. 200 hester her, og så har jeg en jaktvåpen vært selv. Det er en 404 server. Ja. Så har jeg en tysk møser, og så har jeg en valmet hagle, og... Så har jeg en Remington SP-10'er, og så har jeg en Drilling. Ja, du er oppsett for det meste. Ja, egentlig det. Så jeg vurderer å selge den 10'eren min, da, SP-10'eren. Hva er det for noe? En halvauto Remington. Ja. Kaliber 10. Stemmer. For den bitbroken, men jeg har egentlig tenkt gøpejakten, for å si det sånn. For ja, ja. Å ha det jo bra slagkraften, for å si det sånn. Ja, det men nå har jeg kommet i ramoksen, og det er jo, ja. Den er jo helt rå, så det... Ja. Trenger ikke opp på tiden, nei. Nei, det gjør ikke lenger, så det er... Så det er en trygg å selge. Så før så ikke investeringen blir etterpå. Ja, det ja, må jo... Jeg må nå fylle på at man nå, sånn hele kvantumet der. Ja, det tror jeg på at det blir tomt. Nei, det går ikke. Du sa der føglundene, at du var med, det er liksom det som har gjort, som del hundinteressen startet. Ja, det var egentlig det. Den liksom den jag vuxit upp med hon gick väl liksom mot något liksom få till att något nytt då liksom då det började och fick värma upp i processen och få igång den hunden liksom. Ja. Det var liksom där det började liksom hund alltså. Så liksom ja som jag ser nu så att liv utan hund det blir tamt. Det tror jag blir tamt. Ja. Och liksom det är en hund i mig liksom då när du kommer med att ta födelse och sånt det ja, det är inte katt som kan ge mig den hemkomsten.
Nei, for det ikke kråhund du har nå. Hæ? Det ikke kråhund du har nå. Nei, det Anton, ja. Men hadde du egenhet for glunnet liksom før du startet med spisungene, eller? Ja, det hadde jeg. Så ble det en gikkende året på å kjøpe med en grå en da, i medium der da, så ble det en banjund liksom det første jeg startet med. Ja. Så før liksom den løshund-biten kom inn da, fikk den interessen for det. Ja, hvordan kom liksom en skifte der da? Det er ganske rett og slett at vi har gjester som eierne som liksom har, at det startet med banjund og... Det gikk liksom litt tilbake det med føglund, ja. Det liksom du jakter og det med løs, skulle du si det sånn, da. Så det jo liksom, du får liksom varme huden inn på, og vi får kontakt med både viltet og huden og det samarbeidet der. Ja. Klart det gjør det jo med banjund, for å si det sånn, da. Du får jo, hvis du går inn på næring, så får du jo sommer der, men nei, det ble liksom en... Det ble en annen jakttype som jeg falt mer for. Da. Ja. Så... Ja, det er vanskelig at fingeren slår på hva akkurat det er som, hva det er som gjør det, men liksom det først blir... Vi er hekta på det, rett. Det er liksom det... Nei, det har gitt meg så mye den jakta der, altså. Ja. Mm. Når hadde du skaffet første jenten, da? Ja, det 12-13 år siden jeg skaffet den første jenten, da. Ja. Det. Ja. Men du hadde... Du var jo banjund-champion, ikke? Ja, hun er både banjund-champion og løshund-champion, hun da. Ja. Ja. Var det med hun at du bestemte at hun egentlig skulle være løshund på viset? Ja, hun skulle være løshund, ja. Men hun var et sånt unikum, egentlig. Sånn, liksom sånn når hun koblet på banjet, så gikk hun bare som et helt rolig fremfor det, og helt taus. Ja. Så liksom hun mestret begge deler, og derfor... Ja, for du begynte å jage henne som løshund, skal jeg si. Ja, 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 jeg gjorde det. Så... Nei, hun var veldig et unikum, egentlig. Ja. Var du skutt i for deg som banjund, eller? Ja. Ja, det har jeg gjort, faktisk. Det må være noe som er litt vanskelig å lære deg om. Ja, det er det. Det der er sånn en enkelt individ som er sånn, altså det er ikke noe du kan gjøre med hvert individ. Nei. For liksom at du, når du har den losopplegget, sånn, så du kan koble på banjunnen, og så kan du gange din på nærg og stå og kikke på den på 50 meter, og så er det ikke los. Nei. Og så er det lik tausk, det er ikke mange hunder som gjør det. Nei. Nei, en ting er at det ikke er los, men at det ikke er litt lyd en gang heller. Ja, og så er det liksom, det er litt stramt banjel, liksom, å være heldig. Det er liksom den kontakten der som er så spesiell. Ja. Det er årsaken til at det ble som det ble der, da. Ja, for at du har jo sett deg på litt filmer til en Kristoffer oppe gjennom på en del helgejakt, og det virker jo som at du har vært på greia å få til hund. Hva har du tenkt, da? Ja, det var... Veldig sånn, det er lett å få inn på innkalling, ja. Det er jo meget bra. Og det er jo nummer to, da. Hun liker bra hoved, sånn, så det... Men det tror jeg handler litt om hva du begynner å bette båndene når du får til kvalpen, da jobben begynner, sånn. Ja, Tom Jern, hold et foredrag på 30 minutter om hvordan du får til innkalling også. Det går bra for oss, det. Vi er lyder. Ja, nei, jeg er jo sånn at jeg begynner å ha den i ferd kvalpen, så er jeg jo... Jeg ligger jo sammen med den kvalpen de første 4 døgnene. Mm. Jeg har hele tiden bedt den kontakten der, og jeg har dem med på RB hele tiden. Og da begynner jeg å bygge opp dem etter hvert, da. Med innkalling og litt lek og alt den biten der, da. Mm. Så jeg er veldig opptatt på å liksom skal holde det vel like når de blir gamlere. Og det er liksom sånn at da er jeg jo... Ja, når det står i los og sier sånn, da, så går jeg ikke bare inn på å skyte hjelgen. Da kaller jeg jo gjerne innåten at en gang... og så slipper hun inn på at så får den belønningen, for å si det sånn, da. Ja. For å holde jeg vel ikke. Det er jo sånn jeg praktiserer det, da. Ja, at du ikke bare første gangen, men hver gang, skal jeg si. Nei, det jeg trenger ikke gjøre hver gang, men sånn jeg prøver å holde dem litt, for jeg kjenner dem såpass godt, og jeg vet litt hva jeg har dem, men. Ja. Så jeg prøver å... Hvis sjansen blir sånn, så vil jeg ha en hund en gang inngjort med for å slippe den inn på at før jeg skyter elgen, da. Ja. Mm. Ja, og det er mange måter å fremskaffe det på. Og nummer to så gjorde jeg litt på fallet, da. Første elgen jeg skulle ut for henne. Der var det liksom sånn jeg gikk ifra dyret, for å si det sånn, da. Mm. Satt meg litt unna, kallet henne inngjort med, og slippte henne inn på at hun var veldig byttebevist, da. Så hun fikk den der ratten og frem, gjorde den 2-3 ganger, og da satt det der, da. Ja. Jeg tror hun mer byttevis to inn i første. Ja, hun er faktisk det, ja. Så, og jeg tror det er litt enklere å få ut det, med hunder som er kanskje litt glad til mat og kan bruke den biten der som belønning, da. Du kan belønne dem med noe hele tiden. Ja. Så,
Men jeg veldig opptatt av den biten med det når jeg driver å skyte elg for dem, at de skal få lov å innåt med en runde, og så slipper de inn på at de får fortsatt på dosen før det smelter. Det gjør ganske mye hvis det anledning der. Ja, ja ofte så det nok anledning der kanskje ikke en trur. Det det ofte også. Hvis det første år godt, og du har der grei vind, og du har kontroll. Så. Ja, det må bare ta seg roa. Ikke stress, det verste den gjør, altså det... For det er hunden som gjør det uansett. Ja. Det ikke, klart du har en jobb å komme inn på, det har du gjort før. Men, Nei, for det virker sånn, altså, eller, det er ikke bare for jaktprøvene sine, det, det er jo utrolig effektivt i praktisk jakt. Ja, det jo selvklart også. Det, i hvert fall noe sånt som det har vært med liksom, kotedelingen av diverse, så er det jo, står det noe med single Q, ikke skal single Q, så er det noe. Ja. Greit å kalle dem til å få si det om, og fortsette jakt da. Det er jo svart ut, ja. Ja, det Det har vært det jeg opplevde, ja. Kan han bygge med på en tur da, vet du? Vi fortsetter, ja. Hva er grunnen til at du har endt opp med bare tispa? Nei, det litt randet. Det har vært sånn at det har vært oppvøkset med tispa, med tiden sånn, da. Ja, jeg har vært godt fornøyd med det, egentlig. Jeg har ikke hatt noen mye dårlige dager med tispa, egentlig, så... Det generelt. Jeg liker... Det er ikke hvordan det er oppførselen på en tisp, det er farlig en hand, ja. Det er bare hvordan det er. Men, det opplever jeg som enklere liksom, å forme, liksom, sånn? Eller, ja, det med, kan være mykere, men kan være ganske hard også, ja. Jeg har opplevd at det, i hvert fall det som jeg har nummer to, det der, jeg, ja, hun var ganske hard i starten, si sånn, da, men hun var mjukknappere, da. Det måtte bare vise meg hva som var sjefen, det, si sånn, så, jeg har aldri hatt noe mye hand unna, så jeg, liksom, da det, Det har bare vært det sånn, egentlig, på noe. Ja. Det liksom sånn at vi har rot inn i handen, ikke det var en tispflokk, og det ikke noe sånn sædeler. Nei, det klart det. Det også, når den fornøyd med hvordan det funker, så uten noe, ja. Så er det bra. Ja, jeg skikkelig fornøyd med det, da. Ja. Klart den har tenkt litt på avlå, da. Ja. Hvis den har noe bra, så har fått avlå, for å si sånn. Det, klart det ligger litt den bak i der, da. Men vi får se. Det kan ikke bli et kull neste år. Ja. Ja. Men du hadde en ung hund, eller en hund også, som tenkte å prøve å få til på... På rovdyr? Ja, det har jeg tenkt det. Den har jeg har spart litt nå. At, for jeg mener at du gjør ikke noe gære om du heller hatt en hund. Nei. Om den er 1,5 år første høsten, så tror jeg det er egentlig bare positivt. Egentlig, for du gjør ikke noe gære i hvert fall da. Jakt har forsvinnet? Nei. Jeg tror det er større sjanse for å få til en god hund da, enn en hund du startet for tidlig med. Mm. Som kan bli en bakjager som jeg har litt annet sett mange ganger da. Ja. Det blir litt usikker, og så begynner man å gå bare bak, og så blir det mye gangloshundet, da, det si noe, da, i stedet for en møtefronte hund som er voksen nok i høy. Til å tørre prøve. Ja, det handler litt om å se. Når du har sånn, hvis du better litt bånd med hundene og ser det litt, så ser du om den begynner å bli voksen nok til å tørre litt. Ja, si noe, da. Ja, så ser du, i hvert fall godt hvis den prøver å slappe dem en tur i skogen, og så ser du jo du virkelig om de er på eller om de er bare på lek. Ja, jeg er faktisk det, altså. Så jeg tror det gjør aldri noe gære om du heller hatt en hund. Det er vær å slippe den 7-8 måneder, tenker jeg i skogen da, når slipper den etter hvert, tror jeg da. Ja, og jager når den 7-8 måneder, så jager når den 1,5 år også. Ja, han gjør faktisk det. Og kanskje enda, i hvert fall sånn oppimot bjønn, altså kanskje enda tøffere påkjeng, kanskje da, der kan være sint enda, og bjønn kan være rolig, men det er jo i hvert fall sånn, generelt sett så er det jo kanskje, De fleste hundene litt mer skeptisk enn bjørn vel. Ja, en stand med bjørn, det er ganske knallhard, altså. Ja. Det har jeg sett på hundene. Den tøler ikke helve eller ta tida imot de stormen elgene. Det er ganske hard påkjenning. Ja, for det er jo en dårlig idé. Ja, det er det. De vet at det er en fiende. Ja, men når du ser hvor mye hundene som både jakthundene, ikke jakthundene, men sånn instinktiv, liksom, om de ser et bjørn, de kommer til et bjørnskinn, eller... Som de reagerer, så det ligger jo... Ja, det ligger jo bak i med det. Ja, at dere skal jo egentlig ikke bry oss hardt om. Nei, jeg har hørt om mange hunder som har hatt en engangstilfell på bjørn, ja. De har jogget bjørn en gang, og det var det. Ja. De vil ikke borte det mer, eller? Nei. Lell om de vet bjørn i området der, så tar de heller en elg i stand for å gå på bjørn, altså. Så det er en fysisk påkjenning. Ja. Det er ikke noe... Men dere, altså, det er jo utfordringen å klare å få til den der rovdyr... Det er det. Hvilke planer har du lagt liksom, for at du skal... Det er jo sporing, og så er det jo heldig på å bygge en sånn permobjørn vi skal få i gang her nå, i løpet av våren her nå, så det blir jo det som blir treninga da. Ja, for det er jo ikke sånn her at det er flust og tilfeller.
Nei, det vokser ikke på tre tilfeller for prøveren, så men da skal prøve den på det meste. Ja. Jeg har jo sporet en del både gaupe og jerv med, da, så det er jo, og tar jo det sporet, så det er preging som skal til for å få dem der. Når du har sporet noe, det er bare I bann forløpet? Ja, det kun banning, ja. Det det. Det for å våtte at det går rett, skulle si, og ikke hoppe til å veilede dem litt, ja. Det jo det som må til, tenkte jeg. Mm. Ja, det jo det som virker til å være trikset I stor grad, det jo sporings. Ja. Eller altså tørst og første underskjell, og tørst og skjell, og det noen sporinger som ja. Utfordringer. Ja. Tenkte å kombinere den her, for jeg vet ikke om du dreier noen spår selv, med noen skinn forskjellig på varmark. Ja, jeg tenkte jeg har jo noen skinnbiter, skulle du si, som har like, som jeg fått en utstopper, eller diverse. Ja, så tenkte du å kombinere dem I land med permobjørn, eller? Ja. Vi må legge noen spor selv, da. For ja. Det må man bare gjøre, for man har ikke noen annen måte å trene spor på her, da. Så må man bare legge noe selv og gå på dem. Ja, altså, det jo, altså, I den graden det går an å få til en reell øvingssituasjon, så det jo først sporing, og så slapp de inn på en parmebjørn, nå jo... Ja, ja. Så de med på det skadefengsopplegget, så lenge det blir noen muligheter der, og så var de med hver gang det noe små ut, på å si det sånn. Ja. Så hvis det blir noe slag, så klart det jo sporing på fallet, og det preging, da. Det hjelper å få det... for å få det I gang. Mm. Men klart, det ikke sikkert en lykkesølger, og det noe bare sånn det. Nei, det noe så. Det jo... Det kan jo aldri skje om nå hunder eller nå jaktformen har klart spesielt på den der, så... Så skal det jo både ha flaks med individet og, helt klart. Og siffersmannen som byr seg. For det ligger jo bakhjem at det jo elg de skal jage. Ja. Det jo det som ligger bakhjem. Mm. Så det jo... Ja, og så kan jeg se, og så lykkes man jo, så har man holdt på med en hund da, I 3-4 år, og man ser at her enten så fungerer det ikke, eller så blir det for lite tilfellet og blir for lite brukt, så har det jo fortsatt en, helt sikkert en helt ok fungerende selvhund. Ja. Ja, det tror jeg nok du har, ja. For det tror jeg hun verker ganske sterke høysetting gjør, altså jeg har trua på at hun og hele kuldet som til det kuldet, og man har gått til første premie alle sammen der, så det jo ja. Så det ligger der, ja. Mm. Det ikke en tvil om. Hva har du jakte elgen da? Nei, jeg jakte en del I hemmark her da, så jakte en del I hattfelleren da, ja. Akkurat nå da. Ja. Men det ferdig rundt all stand der det muligheter på både varme og mer til, så ja. Jeg har tatt til å kjøpe mye sånn dagskort på innaturen og komme ut. Ja, det artig. Det synes jeg veldig artig å få rundt på sånne ting da. Prøve nye plasser også. Ja, ja. Ja det ikke... Da kan jeg foregå ikke å ta meg selv. Ja. Det helt greit. Ja, men det fin. Det en fin tid på året når det begynner med mine folk I skogen. Og... Ja, det det, så. Ja. Vi snakket om det før her, at du har tappet året prøveleder I Sør-Trøndelag Elgenklubb også. Ja, jeg har vært det nå I 2 år nå. Ja. Jeg har vært så... Du drømmer jo bare å prøve leder, det lett fint. Ja, det lett fint. Ikke telefonen. Det så på meg. Ikke mas. Det en interessant jobb, egentlig, sånn hvert fall for, og dommer har tatt da. Ut og dømme hunder, og se andre hunder. Er det både løshund og banjendommer? Nei, kun løshund, ja. Ja. Så da får jeg se litt hva du har for noe selv, da. Ja. Det andre bra materialer som finnes rundt om. Mm. Det kan jo eventuelt dukke opp noen parings... objekt da, sånn. Klart det. Nei, det en veldig interessant del til biten, egentlig, har vært det. Så... Hvordan det I Sør-Trøndelag? Går det mye prøver som blir godt å ha nok? Ja, I fjor så var det ut med over 70 dager, tror jeg. Ja. Så det stigende. Ja, hvordan det liksom, det målsetting om mer, skal jeg si? Ja, målsettingen hvor jeg oppe I 100. Ja. Men det liksom litt sånn, ja, det jo en 2 dager som haken hele tiden, da. Det jo liksom å få ut, få dommere på... For det jo som å gåes etter hverandre, for å si sånn. Da. Så det jo den vers kabalen, egentlig. Ja. En enkelt dag, det går fint. Men jeg har fått inn en del nye dommere nå, så det ser lyst ut. Ja, ja. Ja for det jo både dommere som kan ha terreng til å ja, det skal det. Ferdig med jakta. Og... Det skal det, det jo det som har vært litt vanskelig, vet du, for det liksom, når det jaktes til jul, ja. Så det et terrengproblem, har vært det. Klart det. Ja. Så, men vi, faktisk da, så har vi mye, mye snille terrengfolk oppi her, så det har gått bra faktisk. Mm. Hvordan det med elgen her? Det stabilt, skal jeg si? Eller? Nei, en nedgående nå, ja. Nå den langt ned I forhold til der jeg vil ha den I hvert fall, ja. Der det var på topp, skal jeg si? Eller? Ja, ja det var jo kanskje I øverste laget, ja. Som ja, for å si det sånn. Da. Her var det. Her var det mye elg, synes jeg. Ja, det var enormt. Ja. Men nå jeg
Når var toppen her da? Først på 2000, ja. 2003, 2004, som var toppåret. Ja. Og nå det, nei, nå det, jeg rett og slett bekymret egentlig. Ja. Ja, det samme problemet her også, mange plasser, at man er for sent ut, man oppdager tegnene for sent. Og... Ja, det alle som ikke vil høre, jeg tenker det som i skogen og jakta, vi ser jo hva som skjer, men de tar ut signaler. De som sitter og bestemmer. Ja, de gjør ikke. Og så liksom sånn, de sier det betskala, og da viser meg betskala, sier de da, for at ja. Hvis dere skal se betskala, så tar dere en tur i Østerdalen, så skal jeg vise dere betskala her. Ja. For det er det ikke her. Nei. Så sier det sånn, så... Nei, det er litt synd at de ikke tar signaler tidsnok. Ja, det er bare at det er mindre antall, og mindre elg, skal jeg si, kondisjonen på elgen er dårligere, eller? Ja, det er dårlig generelt. Vekt og sånt har gått ned, og... Ja, og det tror jeg har en sammenheng med at det ikke er noe okser, det er så, da. Mm. Det er for dårlig oksematerial, og... Jeg tror jeg kommer med en dårlig syklus, egentlig. Ja. At det er for dårlig oksematerial. Det pares, utsettes paringer, kanskje 3 uker. Og da får du en senere kalving, og du får meste 3 uker på våren, og får du, da blir det med et tals minner, da. Du kommer inn i en fryktelig dårlig årssyklus, ja. Jeg gjør det, ikke. Og da begynner du sånn som det er, da, så avler du faktisk opp det dårlige der, da. Som aldri kommer opp på i normal vekt, da. Og da er det, ja, nei, det er litt, jeg er virkelig bekymret, egentlig, sånn der, ja. Det må jeg si. Så det er langt mellom storoksene og... Ja, nei, det er, jeg kan ikke kalle det storoksene heller, at det er... det er... Jeg skal ikke flyre til det, personen, men det... Nei, det er for dårlig nå, ja. Det, å se en okse på 10 spyr, det er meget, meget sjeldent. Ja. Hvis du har fått styrdak, hva sa du ville ha hatt det? Nei, jeg ville ha spart oksa, da. Jeg ville ha fått opp at storoksene, og jeg ville ha spart 20, da. For hvis du skyter på overskuddet, så har du kontroll på sammen, skjønner du. Ja. Det er ganske enkelt å kontrollere det, mener jeg, da. Ja, for du skjøter ikke alle kalvene. Nei, du trenger ikke å skyte alle kalvene. Nei. Skyter du tilveksten, da, så er det jo selvsagt en annen kua, og selvsagt 8 år, når du begynner å lide om noen år, men for å få opp at det her, så må du snødde og bevare, få opp at oksene, altså, det er jo aldri så bevisst om. For du ser slaktvektene, har kommet så langt ned på kyen at det... Ja, hva er vanlig slagsak på vaksekur? Nei, vaksekur her, det ligger nesten på 150-160 kilo, vet du. Det er jo... Vi har heldigvis fått fjernet den biten med vekt til noe, da. For det ble jo nedklassifisert alt jobb, skulle du si, nesten. Ja. Mm. Nei, det er litt bekymringsverdig. Mm. I hvert fall når du har den interessen du har, så det her du har lyst til å høre på med, da. Ja, det er jo altså, ikke bare her, jeg synes det er veldig mange plasser du snakker med helgejagere, så ser jo liksom historien litt den samme. Ja. Det, og det skjer jo på statistikken nå, så det blir jo... Ja, det blir jo... All fjolåret og all måtte vel tilbake til 89-90, tror jeg. Nei, det er landsbasis, faktisk. Ja, det. Og det skjer noe i Sverige også, da. Ja, det er jo helt mørkt, skal jeg si. Ja, de har rasert det helt. Ja, ja, det får de fortsette. De driver og skjøt vadringshelg for helikopter, liksom. Og, så det... Jeg vet ikke, jeg kommer ikke på, det var 2020 eller 2021 de hadde NM-en der, etter koronaen. De fikk komme etter det andre på... Der. Mm. Jeg tror det var 300 til 2200 som kom for elg. Ja. Mm. På SM. Ja. Det er jo, det er ut, det er ikke kjett. Nei, og de hundene som er mett dårlig, de hundene som er der også. Nei, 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 absolutt ikke. Så... Nei, jeg er jo ekte bekymret liksom for både altså, i stort da. Ja. For liksom hvor langt skal jeg gå på det før vi klarer å, ja, å snue. Men svenskene er jo så hard på at det er jo skogforeningene som, ja, vil ha ned stammen der. Ja, ja, ja. De bergen er jo ballyst store. Ja, virker som i hvert fall. Nei, det er litt synd det skal bli sånn, altså. Hvertfall når du skal dyrke en hobby både med dommeropplegg og prøver og jakt, og skulle si så, det er litt bekymringsverdig. Ja, det, som du sier, at mange plasser har det sikkert vært for mye på når det er på topp, altså det er jo ikke at man må være oppå der, men det er jo en ressurs som er viktig, både liksom i samfunnsmessig, for med mat og alt sånt, men også betyr veldig mye for veldig mye folk. Ja, det er jo noen, faktisk noen grunner, altså det er jo grei inntekt også. Ja, ja, ja. Så det, og der synes jeg veldig rart at ditt grunnerende er litt på banen selv, og skjer det litt selv også, ja. Mhm. Nei, den tror jeg det er en ressurs som bare kommer og kommer ut, og ikke utømmelig sikkert av mange, men det er det faktisk ikke. Nei, det er absolutt ikke det. Og så tar det liksom,
Ja, det som du var inne på, det tar jo tid å bygge opp igjen da. Ja, det tar veldig lang tid å bygge opp igjen. Så det liksom å ha... Rasseren kan jo gjøre på 3 år. Ja, ja faktisk. Ja. Så... Det bare å skjøtte ku det. Ja, det bare begynner å skjøtte ku. Mm. Så har de gjort det. Ja. Bare begynner ut i fjøset og begynner å plukke mjølkskinen din, så blir det fort stopp. Men du sa at det ikke er noe storokse, men det henger en ganske fin på veggen her da. Ja, det en... Penasten jeg skal etter på Singsås en gang. Siste storoksen som var. Ja. Nei, ja, det en fin ting det, ja. Ja. Ja, absolutt. Vi må få høre historien om den. Ja, det var først, det var premieredagen i 2017 der da. Ja. Og så hadde leidet valg oppe i Singsås i statsvalg. Og da slapp noen bikkja oppi der da. Det ble noen los ganske fort også. Da tenkte jeg, nei, jeg satt meg ned. Jeg har ikke travet, det var nok kun jeg som var på det jaktfeltet den dagen, ja. Så jeg hadde noe god tid. Jeg satt noen timer, så skulle jeg gang bort til losen da. Men jeg hadde hatt bare 150 meter, og så ble det som flyttet seg en kilometer. Så ja, ble det stanget, så var jeg nå oppått dit da. Og da kom jeg inn på bare på en 50 meter. Men jeg fikk ikke å skjute, for han sto nede i sånn, I kveld, skulle du si. Så jeg så liksom med ryggen, så hvor hunden sprang opp, og jeg stod for lågt, da. Ja, sånn, ja. Du så at det var det litt? Ja, jeg så at det var en grei okse, og sånn, da. Så... Jo, så ble den varme på et vis, og det bars videre innover at en kilometer. Men da ble det sånn stålos-gangdos-opplegg. Og så tenkte de så at han der inn skal opp i toppen, at tilbake at oppi der og så var nesten. Mhm. Så jeg krysset bare over dæren der, skulle du si, og så, jo da, riktig nok, han var inngjort, nesten inngjort elva, og så kom han tilbake opp at en fin gang, da smittet på meg. Så jeg skøt den der bare på en, ja, 25-30 meter, ikke? Ja. En fin gang, da. Helt alene? Helt alene. Da er det dagen glad å komme på, ja. Ja, det, jeg har det på film, faktisk. Ja. Han ligger på klausen til venneren. Ja. Det er jo da. Så nei, det var takt. Det var stor stas. Da får den trua på resten til høsten nå. Ja, det er sånn å starte der. Terreng og... Vi kommer tullet med en inn til den andre jaktlaget, for han jakter banen skjedet der nede, så han hører rosen. Ja. Så jeg snakket med henne og liksom, nei, det er stor oksen igjen, og sa jeg at det stemte. Det er artig at en gang at det losen du tror er stor oksen, faktisk er stor oksen. Ja, det er faktisk det. Nei, det var en opplevelse. Det største du har skuttet, eller? Ja, det største du har skuttet, ja. Eller så går det stort sett i kalvogn. Ja, ja, vet akkurat. Det er jo det som man skal skjøtte. Det er det som er kvalen. Ja, du skjøter med oksa, så du skal... Det er noen som er mer heldig enn jeg. Ja, det er det. Det skjer da, mest ikke gjør det. Det er ingen som skjer da, ja, men det... Ja, det er bare så vidt at det er... Men du bor jo på en plass der det... Eller vi helt på å nærme oss noen villrenområder, da. Er det noe... Ja, vi har jo flere villrenområder her som vi jakter igjen på, da. Ja. Jakten både på snøheta og knutseren og hongnaren, da. Ja. Hva som er favorittområdet? Ja, det er knutse ja. Som er favorittområdet. For der er faktisk samme tendensen på hongna som det er melgen, egentlig. Ja. I hvert fall på slaktvekting, da. Den går bare ned og ned og ned. Den går bare ned og ned og ned. Det tror vi er noen konsekvenser som vi har gjort av jegeren, ja. Ja. Rett og slett. Det selger så mye sånne dyre kort som det blir plukket til likast bokene og avlstyret, da er det i gang. Ja. Vi skal til ferie mye fra toppen. Ja, hvis den går etter bare likast, så blir det klent i båtning. Ja. Det er blitt. Men den med Knutse, hvordan skiller jakta seg? Liksom, er det for noen kondisjon at du... Eller er det liksom terrenget, eller? Ja, det er terrengformasjonen, så er den helt annen ren, da. Ja. Den er mye vildere og mye vanskeligere å jakte på, gir ja. Mer utfordring. Og så er han en voksen der igjen. Da. Han er jo på lik linje snart med hongner igjen. Ja. På vekt og gevir. Ja. Vi kan skyte store boka der, ja. Ja. Den er bedre at det liker området enn godt, da. Nå skal han ha skikkelig utfordring, da, så drar han på snøhet. Da. Ja, for der kan du virkelig dra på deg noen kilometer. Ja, da kilometer. Kan du dra på deg kilometer og en helt annen igjen. Altså. Den er ja. Så sky at der må du holde skjul, ja. Skjer den så streng på en kilometer. Ja. Men det du får til litt renskjakt kvart da, liksom, så den prioriterer? Nei, fjor var faktisk først høsten ikke hadde renskjakt. Så det så ble det bare å være med som skjerpa. Ja. I måten av veien, tror jeg. Nei, det fine ture, ja. Må jeg si det, altså. Det er ikke noe, vi snakker om elg her, men det er ikke noe hjortgevir, eller så det begynner, hva er hjorten på
mer på framvekst eller her? Ja, litt tilbake siden. På siden her så har gått litt tilbake nå faktisk. Ja. Men vi har jo mye gjort området der, ja. Så det grunnen til å ha litt mindre oppi her nå, det at man må være ute halv med hoksen og år her, ja. Tror jeg. Så. Den kommer tilbake igjen når det får. Ja, det tror jeg noen kan gjøre. Og så handler det litt om hvor mye storboka du har I gangen. Ja. For det var et år her, da hadde vi, da veste jeg om fire stykker, og de lå mellom 12 og 16 spir. Ja, så på det. Ja, og vi har bra med brunstopplegg og bra med brødling her. Ja. Vi har hatt litt en brødling noen år etterpå, men ikke sånn som det året der, nei. Ja. Det ble skøttet tre til henne, vet du, så ja. Da forsvanns det mye, altså. Ja. Det var litt sånn med tettheten som før, nei. Men de kommer heller her da, når de nærmer seg jul, da kommer de trekkene ned på siden her. Ja, ja. Da, for det så mye fine sånne betløsje og sånt oppi her, da, vet du, så det fint åt dem her. Ja. Mm. Så desember er en bra gjort land oppi her. Har du noen kompiser noen som har noen hundene som du bruker der, eller det mer... Smygjakt, eller? Det veldig mye smygjakt og postering, ja. Bare sånn søtt ut, skulle du si. Ja. Jeg har kompiser som har hundene nå, så jeg skal ha noen spin og jakt her nå, da. Ja. For det veldig artig, det løs på hjort når de får noe sånn bassetene av biglene her. De kommer rolig, ja. Ja, for de kommer ikke rolig med en jamtum, ja, til seg. Nei, det skal jeg love deg. Da det vært. Jeg har ikke så mye erfaring med, men noen har vært borte, så det litt... Det har ikke lignet på sakte gongstånd, nei. Nei. Jeg har faktisk los under trening her i høst, da. Ja. Det første gangen jeg vet at hun nummer to har jogget og gjort, da. Ja. For jeg trodde jo først at det var uttaket, det var ikke jeg langt unna med. Så sprang det, kom det nemme siden på, men det stod ikke uttaket. Og så bars den i en back der. Og det smålet ikke med en måte. Da tenkte jeg at det der, hvis det var en elg, så brøt den og alle føtten gjør det noe sikker på. Ja. Men jeg tenkte så at det skal få stand litt randet, så roet seg litt randet. Så jeg ringte på han og ordnet med liksom, dem som på fallviltgruppa her, da, tilfellet var skadd, så han måtte komme oss og ta av livet. Da ringte jeg bare en sånn en kvarter 20 minutter, før jeg liksom skulle gang smyge min på å se, da, hvordan det gikk egentlig. Når jeg kom og kikket rundt buska der, på, sånn, på 40 meter, der stod en stor kronhjort. Ja, ja. Så det første gangen jeg har vært borte der. Ja. Og han var fresk også? Ja, det var ikke en gære, men han sprang på den samme, på å si det. Så det var vel sikkert bare at det kom litt brått på den banken. Ja, det var noen slags drøm der, og så opplevde jeg en sånn kronhjort til los, da. Ja. Men ingen kan skjøte meg, så bare få... De er jo så jævlig mektige. Ja, de er mektige. Det sånn uropplegg det jeg har gjort her. Så. Ja, snakket om hjorta ligger noen fine på gulvet her. Er det på noe brødling og annet, eller? Ja, det er brødlingboka begge to, egentlig. Ja. Det er spennende når du begynner å få dem inn på sånn 10-15 meter. Da går det kalt ned rent. Ja. Jeg kikket litt på Facebook og gjorde litt research før her, så... Så jeg noe en som var veldig grov, men kanskje ikke, den sikkert ikke fra Norge, ja. Nei, den skutt I Ungarn, ja. Ja. Ja den, så... På Brødling, det, eller? Det var på Brødling, ja. Det var, ja. Den mektig på tiden. Ja. Jeg har egentlig tenkt meg ned at det gitt en tur til et på andre en gang til et, da. Og så om jeg finner en større enn et. Ja, du kan ikke være så jækla mye større enn en gjør, da. Nei. Det er vanskelig å finne dem over 10, ja. Ja, for de var over 10 enn gjør. Ja, 10,3. Ja. Men du får dem helt opp I 12, eller? Ja, du får dem I 12-13 år, ja. Men da må du lete litt, da. Da om du tror en gang hvor det 12, så er det ikke den 12, eller? Nei, det vanskelig. Det ikke sånn at det ikke sånn at det noen gode situasjoner å bedømme. Nei, men jeg var nedover en gang etter den her, og skulle ha en sånn, en som var høyere, for å si det sånn, en som var større, da. Ja. Og vi hadde jo muligheten der også, men der var det han guiden som ødela på meg egentlig. Han så ikke den, han. Jeg så den at den sto bandet skiet, og skum smyget han på en skogsrev, si sånn, ja. Så fikk jeg, så var det en åpning, for så gikk på brødlinga også egentlig da. Ja. Så jeg fikk jo se den bandet skiet der, ja, men han så, jeg prøvde noe liksom å skulle få til ryggen på, men han så ikke meg, og da oppdaget jeg hjorten han, og da sprang han. Ja. Det var, han var stor, altså. Men bare å jakte den I Ungarn, går dere å brølle noe selv, eller går dere bare å smyge liksom på... Det varer litt. Ja. Den prøver for å få dem litt I gang, da. Ja. Når det liksom som på... Når det begynner å bli skjømme, så begynner de prøver å få dem I gang på brøllinga. Så de brøller litt, men som regel så går det på brøllinga, ja. Ja.
Så de kan sitte og liksom og lytte på dem da, og høre, så kan de høre at den der litt større enn den der, for det handler litt om grop til meg i målet da. Ja. Men det må være litt annerledes enn jeg liksom sjefer oss her med bratte lige og... Ja, det litt liksom. Det helt, helt sammenligbart heller. Så, det også en tettigheten da, det må jo være ganske utkallegjen som brøller i... Når begynner å ha en 5-6 hånder som går rundt og brøller rundt det, da det... Det konsert. Det konsert, jeg får høre. Ja, det... Ja, det så spennende. Men det gevirene som er store leeren liksom følger kroppen med, skal jeg si, ja? Ja, kroppen mye større. Ja. Der, han der inne skjøtet, han var rundt mellom 200 og 250, kanskje. Ja, det vent, det en stor Så det en brutal gjort, altså. Ja. Mm. Det er nakken og fronten som virkelig er... Ja, det du hører jo større også, da. Ja. Du ser det på gevir at det mye lengre og sånn. Så det et mye større dyr, ja. Rykk elgejakta hjemme som skal fare på sånn tur sånn tidskanse? Nei, det gjør det ikke, for den brødreperioden der, sånn, i Ungarn, så det den tiende som det store. 10. september? Ja. Ja. Ja, perfekt. Ja, så det går an å få med seg begge der. Femme brødrejakta hjemme også. Ja, ja, ja. Fint å varme opp med en liten 10 kilos i Ungarn. Ja, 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 det går an det. Fin start. Få i gang sesongen, likte jeg. Ja. Begynner på å snakke litt om utdanning her da, Bjørnsjø, du har jo vært en del ture etter hvert, vi ser noe. Bare her, så vi kan jo starte med kompisen på gulvet, der ligger en svartbjørn. Ja, jeg har vært to ganger til Kanada med svartbjørn da. Ja. Og så har jeg vært til Kanada på ulvjakt, var i november i fjor. Mm-hmm. Det løpte seg ikke da. Så ulv jeg var alt der, men det ble litt langt. Og så har jeg vært til Colorado i USA, og skuttet Puma. Ja, så har det vært en 4-5 tur at både Polen og Ungarn på vildsvinjakt. Ja, drivjakt. Ja. Ja, og så selvsagt Sverige da, på bjørn og den biten der. Mm. Hvis vi tar der svartbjørn da, var det hundjakt eller? Ja, det hundjakt, ja. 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 Altså, du skal til flere? Ja, skal til to. Ja. De trea, der har du fått muligheten til å skjøtte dem på bakken, eller? Nei, her skal jeg til bakken. Ja. Det ligger vel på film og greier. Ja, det har med seg fotograf når han får litt sånn. Ja, det er kjekt, det ser. Kan sette og se på når vi kommer på alle skjermen. Ja, ja. Men hvordan var en situasjon med Bjørn da? Nei, der inne, vi hadde den jo egentlig nede i et hi først. Ja. Han sprang rett ned i hiet. Så var jeg egentlig litt for tidlig egentlig, den våren der egentlig. Ja. De hadde ikke kommet ut når rettelig... Han var litt dormig igjen, ja. Ja, han var litt dormig, ja. Så han hadde sikkert bare hørt ui her, da stod han igjen her som sprang han, faen meg rett ned i at. Så vi måtte bare forlate den der i stunden, da, sånn, for han kom ikke ut etter. Men så kom han ut etter slutt, så vi var noe vei da, og slett på det. Og da ble det en situasjon der da. Ja, så var han koblet på her, eller det første? Ja, koblet på her, ja. Ja. Så måtte jeg forlate den der, for det var ikke prøvd å røke den ut alt, men så gikk den ut, så det brommet bare ned. Det var ikke som i Russland, da han begynner å... Nei. Skulle ikke ned igjen, for å si det sånn. Nå fikk jeg noen situasjon på natt, da fikk jeg noen tatt den der. Noen spennende jakt, jo. Ja, absolutt. Det er jo liksom, det, det som jakt, den biten der, når vi holder på med. Så det, liksom, det er greit, for du får i hvert fall dem vi har vært med, han Jason, dem, da, liksom, du får varme på alt. Du får varme på sporingen, du får varme og se. Og det, liksom, du, får, du blir liksom litt mer innover til jakta. Da. Ja. Det, da blir jaktturen alt mer verdt for meg, i hvert fall. Ja. Ja, for det tror jeg nå kanskje, for jeg har snakket med et operatør, liksom, og det ser jeg meg jo at det ofte kanskje skiller litt, i hvert fall norske og svenske, eller nordiske jegere, og tror jeg mange andre land at den har lyst til å ha med seg hele greien, liksom, ja, bare akkurat. Og, ja, det er jo samme med den Puma-jakten, for å si det sånn, da. Du fikk jo, ble utdelt en skuter, fikk vormål, akkurat som driver kattjakt her, da, for vormål spore, fin spor, slepp og hunder og hele, liksom hele det biten der, da blir det mer jakt da, vet du. Men du skal sette bare og vente i en bil at, nei, nå setter dyr opp i tre, bare komme hit. Ja, at det blir litt mer, du føler at du bidrar i stedet for at du blir guidet rett innpå. Ja, det blir det. Så jeg er jo litt der, sånn. Ja. Så. Par sluttet redaksjon her som drømmer om pumajakt, så vi må føle hvordan det er. Ja, det er bare å gripe an. Nei, det var liksom, det har vært så jævla dyrt nå. Ja. Prisen nå dobbelt i forhold til hva jeg betalte en gang inn. Ja. Det får jo mye godt sånn som gøpejaktet her, for å si sånn. Det handler om å finne spor, da. Mm. Det handler, men det er på våren, eller? Nei, vinteren. Det er vinteren, ja. Ja. Det er en del til å finne man har sett, så det er jo ganske dårlig sporforhold nå, altså. Ja, men det er, om du er der på, jeg skal ut den der på desember. Ja.
det sånn når det I Colorado, det sånn som du har påska her, for å si det sånn da. Det blir så varmt I siden der, at om det kommer 20 cm snø den morgenen, så kan den tine bort den etter dagen. Ja. For den da, siste dagen da Kristoffer skjøt, jeg vil si sånn da, da var det 20 minus og svor ut den morgenen. Ja. Det var 15-20 cm med ny snø. På slutten den dagen så var det 6 plussgrader I solhandlinga og snøen smelta. Ja. Så det det som problemet der. Ja, de var oppe om morgenen, ja. De var oppe om morgenen, eller natta, for å si det sånn. Så, nei, det går akkurat ikke en som her kjører inn til bil og finner spor og... Men ringer jeg med sånn, eller? Det ringer ikke, nei. Nei. Det på en måte de gjør, og de kan gjøre det også, men de, som regel, når de finner et spor, så har de litt kål på det. Ja, hvor jeg opptrykker hvor de skal han, skal jeg si. Ja, og da blir det å slippe hundene da, når det mener. Hva nede I Kolorado? Det plotta og sånt der, eller? Ja, kuhavn og sånne ting, ja. Så det bra liv I skogen når det Ja, klart. Det ikke bare igjen, nei. Men dere han, altså, når de først får dem på fotene og får dem ut, så det treet forholdsvis fort, eller da? Ja, det gjør de går ganske fort opp, ja. Ja. Mm. Nå har du sett noen filmer, de kan jo... Det går nå nok for dere kattene å komme seg ned, så tenker jeg. Ja, ja, nei, det ikke noe. Det med sagt at du får skøtt I første treet, for å si det sånn, nei. Det kan fortise seg, når du begynner å nærme deg, så kan de fortise seg ned og stikke, ja. Fortsatt igjen, ja. Ja, nei, det gjør de, ja. For det kun handdyrene de skjøtt? Ja, de vil helst ha ut handene, ja. Så de vil helst ha dem tresett også for å sjekke og sjette den biten, da. For de ser noe som bak I bankparten på dem, som de greier å skive på. Ja. Det var litt enklere enn å se på I grøp, da. Ja, det litt enklere. Du må jo egentlig ta en sånn test, egentlig, før du jakter puma, egentlig, ja. For å liksom kunne se selv dem, for det, da, når du kjøper taggen. Ja. Kan den veie sånn som det da? Nei, det sånn rundt mellom 60 og 70 en plass. Ja. Men de kan gå fort, bli 90. Ja. Fy faen, det for det mye katt, altså. Da begynner det bli katt. Nei, det brutal katt, altså. Det så fine dyr at... Ja, så vanvettig grasiøs, liksom vi... Ja, det liksom den halen og den biten der, det liksom... Ja, og labben. Ja, det helt enormt, vet du. Du måtte over to ture, da. Ja, jeg var over to ture, jeg var over det første noen ture, da var det... Ja, den boket litt for mange jegere den gangen, da, og så fikk jeg så selvsagt sånne dårlige forhold, da. Det var å bære, ikke nedbør, og bære sola og skjen, og tina tog I siden, så det var vanskelig, så... Men det smakte jo desto bedre neste gang, da. Ja. Det var liksom den plasten vi gjorde på, liksom, og inni der, det liksom... Det vildmark der også. Ja, det var nesten som en tatt ut fra en westernfilm, egentlig. Ja. Det var magisk. Jeg hadde lyst til å gjøre opp at den gjør, ja, men en gang til, men... Ja, det er borte... Det begynner å koste litt, tror jeg. Ja, det stive priser, ja. Ja, det begynner stive priser på meg, så det gjør det. Men det sånn ser også det... Når man liksom får være en del av det, ja. Og... Og hvis den liksom kan begynne å sammenligne med gøypejakta hjem, så... Ja, det faktisk på en nivå der, ja. For da vet jeg ikke hvor mange mil skuter kjører den dagen, så det var enormt. Ja. Det sånn område, vet du. Mm. Det sånn, borti der så jakta svartbjørn nå, at den bare lenker seg, vet du. Om du kjører over en time I 80 km I timen, og så ender seg ikke på en gang til terrenget. Nei. Da begynner du å skjønne nivå på det området. Ja. Det sånn område at... For den bare lenker hadde, mener jeg... den største private ranch-eiendommen I Kanada som han jakter på. Ja, det sånn, det så, vi snakket med på Camp Finnmark som drev en sånn outfitter I Kanada. Mm. Føler at vi I Trøndag har store terrenger og greier, men det blir liksom det terrenget de hadde jakt på 5000 kvadratkilometer. Ja, nei, det så vilt. Det går ikke an å forestille seg. Nei, det ikke å tro. Det var samme puma. Vi kjører på timesvis, vi kom bort I noe, ja, mulighet til å ha kanskje noen områder. Det var oppfylt der, det skal jeg ikke si det sikkert da. Men vi kjører jo lenge, for vi hiver til skuterne for å jakte der vi jakter. Ja. For den første gang da, tresetter vi en puma I hovpuma. Ja, litt kjedelig det også. Ja. Endelig situasjon der også. Ja, det noe det, men sånn noe jakt. Han må bare, det tror jeg man bare innstille seg på sånne utenlandsturer. Det ikke bare å gå og hente dem. Nei. Om du betaler dyre dommer, så ikke bare gå og hente dem. Nei. Men det mange som tror, det må de ikke tro, altså, for at det er jakt der, ja. Det på samme vis. Som da riktig heldig å få oppleve, så hadde det vært en handkatt som trea først, da. Så hadde det vært en opplevelse fått I år. Ja. Nei, det hele opplegget, liksom, at det ikke ble noe først, du nye seg tilbake, at du måtte jakte I 3-4 dager, og så løkkes du. Da, nei, da blir det verdt litt. Ja. Så jeg så for meg dumpe,
Når det sånn er dettene fra tellet. Ja. Det setter jeg litt sikkert. Ja, liksom det gjør det, ja. Ja, det brutalt katt, altså. Det absolutt. Det den, jeg vil nesten påstå at det den jaktturen som sett mest på minne, da. Ja. Faktisk startet jeg gjort på utlandsturen. Ja. Fikk du minnere løst, eller? Nei, det var ikke helt sånn annet. Nei, det... Men det ser jo litt, da, for du satte på spissen, og så selve skjøtinga og skuddet er jo ikke noe... Nei. Nei, det er jo en ting. Det er litt mye prestasjon på et vis, men hele opplevelsen da. Ja, det er hele opplevelsen rundt det. Og liksom sånn, ja klart. Reser sammen, god kamerat, og det hele turen, det blir liksom bare alt blir helt topp da. Mm. Alt er større borte her ute. Alt er større. Det er ikke tull helt. Når du snakker om kattjakt, altså du har jo dyre på gøpejakt på hjemmebane da. Ja, jeg er ganske aktiv der da. Jeg har skuttet to katter selv. Jeg har en på 28, og så har jeg en her på 17-18 som jeg har her. Ja. 28, ja, det er faktisk ikke. Ja, det var den største katten som jeg skuttet. Det er i Norden, den jeg skuttet, den burde jeg kalle seg det. Ja. Og så skuttet den Salomonsen den året etterpå på 34. Ja. Ja, det var altså, det ble skuttet i T, og det var det samme var ikke det som samt med den Robert snakket om. Og den var en 29-30 eller sånt. Ja, det var nesten på samme åsen, skal jeg si. Å, ja, sier du, ja. Så det var to oppi der, ja. To som kjempe, som var nesten abnorme. Mm. Men 28 er jo enormt, ja. Ja, det var det. Størst med den registrerte en gang. Ja. Ja. Hvordan foregikk den jakten her, da? Nei, det var med hund, ja. Vi hadde jo spor der, skulle vi si. Vi hadde funnet spor på morgenen, så vi skulle prøve et drag ut med... ja, du kan si at der også er det mye skogsvei, og så har du mye store sjøer opp en kalseder. Mm. Så gikk den i veien litt, den oppe i siden, så du kan si at den siden ble delt i to, da, mellom fra veien opp til fjellet, og så fra veien og ned til sjøen. Da. Ja. Ja, det har vært en del runder der, for å si det sånn, 48 der, og så jeg har en viss anelse hva det der kom, men da. Ja. Det liksom nå, og jeg bare rengte den ut, og tok en post ganske langt ned med sjøkanten. Og hadde vi slept hunden, eller det gikk ikke 10 minutter etter slepp, tror jeg, så kom katta på meg. Jeg skulle bare på 10 meter der da. Ja. Men skjønte jeg før at hvor stor det var liksom? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg trodde ikke det var så stor, nei. Nei. Egentlig. Og de hadde jo landstyrelsen, han holdt på å jakta på en der i området der som hadde 10 så mye ren og 48 der. Mm. Men hver gang de holdt på med, så bare forsvann jo bare på fjellet som mest av sporet på. Så det mest trodde seg er det kanskje den da. Ja. Den henger i andre huset den kanskje da? Ja, den utstopper han i huset. Ja, man må innom det. Ta en litt titt etterpå. Ja. Du vil se hjortånda, sikkert. Ja. Men vi må... ulvjakta, sa du? Ja. Jeg driver litt med det. Jeg var borte her på november i fjor. Da. Ja. En løkte sitt, ja, men han var med. Han skal tre stykker. Ja. Så, det er jo litt... Jeg må ha med en god del tålmodighet, på å si sånn, for det er jo åtebu med åte. Da. Ja, det er tålmodighetsprøve. Ja. 12 timer til bu som er passe stor. Ja, det blir kjent med det selv. Det er ikke noe, varsling eller noe alarmer eller noe viltkamera eller noen ting. Ingen eneste ting som må sette deg glod. Ja. Dårlig dekning på det du har så fikk å surfe noe der heller. Så, nei, det er en tålmodighetsprøve, ja. Det er klart det. Hvordan er det jaktvær sånn prismessig mot puma-jakta liksom? Ja, bilen der, ja. Ja. Enda, ja. Men det øker, han skulle opp ganske mye, han har noe i år etter. Ja, ja det er vel mye, det er vel det amerikanere som har mest av Afrika, og mindre og mindre der, og så, ja, det, så presser priserne på lokal på hjemmebane, skal jeg si. Ja, ja, så er det ikke, de har ikke plomme for salte med, vet du. Nei. Det er jo fullt lege hele veien. Ja. Ja. Og kanadierne er jo ganske sær på at de skal ha det i dollar, US-dollar, ja. Da. Ja. Og det gjør jo ikke akkurat billigere, for det er ikke akkurat sånn som det nå, for ikke så... Svak norsk krone. Og... Men er det medtvinter større, eller? De starter vel først på desember, da, vet du. Ja. Og så jakter de på 8 til midt, eller ut i januaren. Ja. Og så starter de, da slutter de med den 8-jakta, da begynner de å konsentrere seg om den kvite ulven inn på slettene. Ja. Tundra-jakta, liksom. Ja. Det selges det også, eller er det liksom? Ja, det selges, ja. Men det blir, da er det liksom snøskuter og... Ja, da er det sånn snøskuter og kjører inn, og så skyter de, ja. Ja. For det er sånn vidja at det er ikke å tro, vet du. Nei. Men det er den kvite ulven, da, han som er helt kvit. Ja. Og den er ikke noe... Den er i hvert fall dyr. Ja. Men det er så mye organisering for å få inn over og folk og diverse.
Men så bytte jeg helt samme kanskje følelse her da med feire, nei, ikke for meg, nei. Nei, folk får noe kan vil formidle som en sånn... Ja. Men det jo sant, amerikanere betaler sånn, det for å få sin kvittur, ikke sant? Ja, ja altså de skal jo ta ut den ulven, så det blir sånn ut, altså det har ikke... Så. Ja, det jo i form for forvaltning, ja. De jo pålagt å gjøre det. Ja. For å sitte og skyte den kvoten de må, så må de ta ut, enten kommer myndighetene og gjør det, eller så må de fortsette jakta etterpå da. Ja. For de har en mest kvote de må ta. Ja, det blir da forvaltning der også. Ja. Det var nødt til å holde ned. Mm. Du nevnte Gaupe Theo, som jeg tenkte på, hørte om det. Vi fikk høre om Størstad først, men det vet jeg. De andre, hun har skøttet opp i Sverige, hun opp i Nord-Sverige. Ja. Og det var noe, ja, der var det med, det gikk mye på sommer, og leting til spor, og renging, da. Så der har det påslept hund, og det gikk jo ikke lang tid der, da. Det begynner å ha vært mørkt, den som skøttet var helt i skjømmingen. Og kom ned på veien nesten der, så jeg skøter i veggkanten her da. Ja. Så det var noen krampetrekningjakt egentlig, som ble sånn, en full klaff på egentlig. Ja, det var liksom for å forlenge sesongen, at du har vært i Sverige jakt da? Ja, det det ikke. Og så er det jo interessen for kattunnen. Ja. Når vi kommer ut på marsjen, så begynner vi lenger da også. Ja. I forhold til vi jakter her på januar. Mm. For her går det jo så fort. Det var en dag her. Ja. Han som ikke har katta klar her klokka 7 om morgenen, og sporet klart da, så er jeg ute med her på jakt egentlig. Det er for en tute. Ja, det er faktisk det. Og selv om i år, så venter vi bare på en dag, vi er vant til å ha litt mer, men her er bestandig bare... Det ryker liksom på første gang, ja. Ja, vi hadde to katter, og de var ferdige 4-12. Ja. Men da ender jeg opp med en overskyting. Ja, ja. Ja, men her i Trøndal nå, så ble det jo hele koten, altså, alle hvert fall stoppet klokka 2:30 eller sånt, eller 4. Ja, ja, det ble yngre at det var hoderkoten som ble fint her. Ja. Sånn, det var sånn på Vestia til oss i fjor, da, så det var jo tildelt 2, og så ble det skutt i 4 før 12. Mm. Ja, nei, det, men det, ja, nei, det, men det er en ting også, men det er ikke sånn at lærer om Petter er trønder, og du er trønder nå, så det er jo 30 mil mellom da. Det er faktisk det. De skulle da egentlig bare ført det gamle fylkesgrensen, ja. Og kjørt oppdelingen der. Ja, det er pussy at fylkesammenslåingen skulle gjøre at Gaupene ble sammen, ja. Ja, og liksom begynner vi tildelt på området vårt, da, fra Midt-Røde kommune, helt ifra, faktisk fra Haltdalen, og helt opp til Røra. Ja. Hele den siden der, liksom, ei katt i fjor, da. Ja. Det finnes noen flere katter enn ei katt i. Ja, men så er det litt sånn, da kan jeg nesten vise at dette bor, ja. Ja, du kan faktisk det. Ja, så det blir liksom, det blir sånn parodi på, ja. Men det går jo ikke an å helt forstå seg på det systemet. Fjord, nei, det gjør det ikke. Det er ikke jeg sikker på om det egentlig noen gjør. Nei, altså, det tror jeg ikke gjør, da. Nei, at det virkelig sånn, noen tror at det er sånn, og noen tenker sånn, og så blir det en sånn nett imellom. Ja, men det ruller jo akkurat bort i kanalen, hva, men du har vært med på en del ulvejakt i Norge, eller? Ja, men den der også. Jeg var jo en tur i fjor på den første dagen, den 1. desember. Da var vi i Rendala. Ja. Da hadde de to ulver klar der, da. Ja. Så jeg var med der, og jeg fikk jo se ulven opp på en kilometer avstand. Han satt i fjellet der. Han satt der og kikket på en som prøvde å komme seg rundt, for å si sånn, da. Ja. Men, han hadde kontroll på han. Han hadde full kontroll. Ja. Men aner jeg hvis du går litt inn for å forsøke deg en ulv, eller? Ja, det går jo 110% inn for. Det er det jeg mangler nå for å få alle fire store. Ja. Det må være et mål. Men det kommer ikke til slutt fordi man når det målet, nei. Nei, da. Men det vil jo si at du har jerv på samvittigheten, da. Ja, han to jerv nå, faktisk, da. Ja. På hundjakt eller åtejakt, eller? Nei, det er vel åtejakt. Ja. Begge de to har vært oppskuttet på åte. Det har drevet med lenge liksom, for å få til det, skal jeg si, det er jo ikke... Ja, det ble ikke bedt av seg selv. Jeg hadde jo et åte først, som jeg mente var en bra plassering, da. Men jeg løkte sitt her, så måtte jeg bare flytte en par hundre meter. Flytte åte? Ja, flytte åte og bua og alt jobb, skulle jeg si, da. For det var noe med vindopplegget her som gjorde at han oppdaget meg, på en måte. Altså, han var der når du ikke var, ikke? Altså, ja, og det hendte seg at jeg var da, men da var han og sjekket meg, for å si det, på en måte. Uten at du ble var inne? Ja. Enda jeg prøvde å gå inn på åter, liksom på åter på forskjellige plasser, men nei, så jeg måtte flytte. Jeg begynte å tenke litt på vind og diverse, og flytta det 200 meter, og da løkte det seg med en gang. Men hva er problemet med at du på første plassen slept været ned på åte? Ja, for der var liksom bua sto litt høyt opp, skulle jeg si, i forhold til åte. Så var han som sto opp på en bergskrent som var, ja, nesten 10 meter ned. Mm-hmm.
Så liksom jag sett det lite någon gång när du fyrar bål liksom att du kan få någon sån värfundning att du får trycka röken ner skulle säga lukta ner då. Ja. Om liksom varm luft ska egentligen stiga upp ja. Men jag tror egentligen var det som skedde. Rätt och lätt så jag tänkte mig på det just det där uppförts på där så Og så hadde jeg et alternativ lenger ned som jeg kikket litt på. Da. Der jeg flyttet ned dit, da, der fikk jeg liksom vin. Så hadde jeg på søsen, og så fikk jeg vin til gang utover myra i stand. For, altså, I stand for å gå inn der han kom ifra. Da. Ja. For jeg visste jo ikke han kom ifra den, ja. Stort sett. Da gjorde jeg da første forsøk når han kom at da, så løpte jeg seg. Ja. Det litt og det gjorde jeg med andre igjen også. Ja. Ja, for det var jo vinter. Ja, du skjøtte den siste? Ja, jeg skjøtte den natta før jeg var på ulejakta. Ja. Faktisk. Så var du spent på turen på ulejakta? Ja, jeg var ikke sur den gangen. Jeg var ikke sur når jeg fôret meg heller. Hva du helst åtte med? Nei, jeg prøvde litt forskjellig. Ja, litt både til elg og hjort og sånn og råder. Da. Men jeg føler kanskje at elgen det frakast. Da. Ja. Elg kanskje ren, kanskje inn i frakast, kanskje. Ja. Men åter du der hele året rundt, skal du, eller? Ja, jeg prøver litt, det faktisk. Ja. Jeg strøer litt av hund for oss med grene litt. Ja. Det sånn akkurat punni. Og jeg ser han er innom der, han er helt på grev og rote ja. Med det. Og samtidig så har jeg, ja, med høsten, så plasser jeg opp og et elghø opp i, som bedtfast og opp i et tre der. Ja. Og det veldig glad til å huske med det. Ja. Du har ikke prøvd å slippe noen hunder på der? Jeg har ikke prøvd det, nei. Jeg føler at vi har for lite jerv å sløse med sjansene her. Ja. Egentlig, så liksom når du... Ja, at du har større sjans for å få en tatt en båte, skal jeg si. Ja, liksom når du kanskje har jerven en gang I året, da. Ja. På den sesongen, den korte sesongen du har, egentlig. Ja. Den jo ikke kort, da, men den... Blir det når... Ja. Ja, vi har snakket om det, jeg opplevde sånt også, at det... Det kan være litt før I elgjakten, og så ja. Elgjakten startet, så virker det på at da har han jo mat andre plasser. Han har det selv I elgjakten, så er det nesten håpet å få på åte. Ja. Mm. Da det så mye vomme som ligger rundt hans stand, at slakterfall, at ja. Da må du ha en som virkelig stebøtt inn der. Ja. Kanskje et helste tispe, kanskje. Kan kanskje holde seg mer på et åte, kanskje, hvis du var I den tiden der. Mm. Men ikke store handene, for ikke vinneren, tror jeg. Ja. Jeg så jo billig, så han husket nå I høsten, det var ganske fint fin denne. Ja, det var en fin 16 kilos handel, ja. Ja. Så... Svart og fin, som jeg vil ha dem. Ja, ja det et helt fantastisk fascinerende styr. Ja, det et fascinerende styr. Det liksom det dyret har mest respekt for nesten I naturen, altså. Ja. Sånn rovdyrmessig, ja. Det bor mye I lyskroppen, ja. Ja, og så liksom sånn, den begynner å se hva egentlig han kan utrede, skulle du si, eller ikke ta sin der. Ja. Dreier med seg dobbelt å vekta seg selv I flere kilometer. Ja. Det en rå skapning, ja. Ja, og så når du hører om det, liksom, det spåringene som var gjort på ham, så kan han kan forflytte seg. Ja, ja det helt enormt. Det jo helt... Sånn som her, så kan du ha ham I Selbu på morgenen, og så kan du være på siden her på kveldstiden. Ja, ja. Det heftig, eller? Det og det jo et dyr som du selv har skjedd, da. Ja, ja. Jeg har ikke sett den I dagstid siden jeg, nei. Det to han du har fått tak I, akkurat har du bare gamblet på en kveld I setet, skal jeg si, eller har du sett noen mønster liksom I... Jeg har sett litt av en mønster til tide, egentlig. Da. Skal jeg kanskje ikke røpe alle hemmeligheter her enn jeg har gjør seg, men nei, jeg har liksom sånn snære, særlig tid på morgenen. Da. Så når jeg kommer der på 8 om morgenen, så det stor sjans for at den kommer tilbake inn etterpå. Ja, at den legger seg I daglig, ikke så langt til å prate. Ja, det litt det jeg har sett. Da. Ja. Men så hvis den der på... Tidlig på kvelden, før så ikke den der et stort... Da ikke noen sjans for at det... Og så spørs det litt hvor lenge den på åtte også, da. Mm. Enn, om man bare innom å sjekke, eller? Ja. Det jo, hvis du får bare et bilde, så... Ja, for det for bare en åttemett som opplever liksom sliten, skal jeg si, at det kommer noe gjør, men at jeg får gjerne bare et bilde av den, og så virker det som bare ferder ifra igjen. Ja. Nei, da... Sånne vanskelig. Ja. Og det kan være sånne store hander som virkelig bare... Jeg egner bare å sjekke også, ja. Det ikke godt å si, da. Enten så det noe litt for dårlig. Så... Ja, det kan jo være. Men jeg synes det vært sånn både når det... Ja, nå begynner det å tynges, da, men at det vært sånn... Selv om det vært bra med mat der også, så føler jeg at de... Ja, så bare for åtene din, så det jo ofte den blir. Ja. At det kommer mange bilder, liksom, den første steder. Ja. Ja, når jeg opplevde meg, det kan jo være både 2 og 3 timer, ja. Ja.
at de litt, og så de litt ute og sjekker, de ute og sjekker litt rundt åter, ja, ja. Og så kommer de innpatt, og så de der at... Ja. Og da kan de være lenge inn i at... Ja, ja, da, og så kan de være her hele natta. Men, ja, de kan gjøre det. Men det ikke på åter hele natta. De, men det etter også, tar de seg en runde, og den runden trenger ikke være, den kan være 2 kilometer, den. Det kan den faktisk være også. Og så kommer de tilbake og etter litt til, og så, så det... Jeg skjønner jo at det med plassering, altså... Å bruke nøtta der på hvor du skal plassere åt i forhold til bua eller plassen du setter i. Sikkert har det viktig for den liste erfaringen her, men når du går opp til et åter du skal slappe en hund, da, mm. så kan det være en jævla seremoni han har gjort før han, oh, ja, ja, ja. Før han liksom har gått inn på åter. Oh, ja, ja. Så det virker som han, følger med alle eventualiteter før i. Oh, ja, han utelukkende sjekker, altså. Ja. Han springer ikke rett inn på åter, nei. Nei. Det gjør ikke. Det gjør du greven, eller? Altså, nei, han gjør ikke, men jerven vær, faktisk. Ja, jeg tror han har litt jerven kanskje mer stoppe og kikke og vurdere, liksom, han går mer rett på det, da. Mm. Nei, jeg kommer jo på en annen plass, han var faktisk helt inn i at bua bare en 2 meter ifra. Ja. Når jeg stedte bua, så så jeg sporet at han rett bakom meg. Så, det litt frustrerende. Ja, det litt frustrerende, faktisk, ja. Men det liksom, det om det frustrerende, så det liksom sånn, det kommer frem det jaktopplegget i det, da. Ja, ja, ja. Og så smaker jeg noe så besett godt, da. Å ja, nå skøt den først inn, ja, da var jeg oppe i skyggen, for å si det sånn. Men har du varsler og alt sånt, eller? Jeg har kameraer, og jeg har hatt varsler, og ikke, på den siste jeg hadde ikke varsler der. Ja. Det var noen hakkespetter som jeg hakket synder, så det har fått til at nye nå, så jeg må holde opp at man varsler, at... Det såpass avsann at du kan legge deg og sove litt... Ja, jeg har det på såpass bua såpass avsann at det ligger på en sånn cirka 100 meter. Det noen som stiller dem søvåren på der. Det ikke alle som... Ja, jeg vet ikke om jeg skal uttale meg for å stille det. Men sånn, jeg har det i... Den bua helt dukket, da. Ja. Det ikke noe... Det kun gjennomværet som stekt du. Ja. Det sånn... Så nei, jeg tror... Hvis jeg skal lukke i bu og sove, og så jerven har kommet på åte, da måtte jeg ha tatt konsekvensen selv derfor. Da er det dumme. Så du måtte kjøpe deg et kaliber som kan, med noen kuler som flyr ganske langt, hvis du skal få til å skutte på det. Det er mange som har prøvd, og det er jo i hvert fall jeg med her snakket med, som har lyktes med åtejakta på jerven, så det er jo det du går an litt i prøvinga og feilinga, ja. Og at det er ikke noe prosjekt for den som ikke har tålmodighet til å holde på med litt over tid. Liksom. Nei, du må tørre å feile, ja. Ja. Det må du absolutt. Det er jo sånn generell jakt, egentlig, at du må tørre å feile, tenker jeg. Ja. Du skal ikke så lykkes hele tiden. Da, hvertfall, da mest det den, liksom, den er ja, det som driver med til å drive jakt. Da. Ja, ja. Mm. Ja altså, så du snakket om det med å være med på jakt altså, når du har utleie. Det er sånn at jeg tenker sånn med hundjakt, altså hvor mye tid vi bruker på å spekulere før, ja, skal vi slippe det her, og så skal vi bli sånn, og så blir det sikkert sånn, da. Og som regel så blir det aldri helt sånn, da. Nei. Men de ganger det blir sånn, så, eller at du får til å gjøre rett beslutning basert på noen erfaringer du har gjort deg, og tabba du har gjort før, mm. Det er aldri noen gang det er så artig som, nei. Som de ganger er, da. Ja, da lukter som en jeger. Ja. Da har du begynt å finne ut noe slag til at det her funker, og... Ja, og det er det som jeg synes i hvert fall med mine som gjør hundjakt, og spesielt det er at du kan, så jeg bruker masse tid på å planlegge høymet til å se for meg, så vet jeg at det aldri, eller veldig aldri sjelden blir sånn som jeg tenkte, men det er jo at du hele tiden blir utfordret. Ja, ja. På, altså, i motsetning til at du setter på en post, så kan du slags gjøre en god, noen mindre god jobb som postjeger, og det er ikke en tvil om. Men samtidig så er du litt mer fast hos deg, ja. Til hva du kan foreta deg ikke. Når du er ute alene eller som hundfører, så du må liksom være litt mer fremme i skoene. Du må det. Du må, og man kan jo selvsagt det også, GPS og den biten der, da. Det er veldig viktig, da. Det er jo litt interessant at du først har meg som prøveleder. Hva synes du skal være i? Kunne vi ha brukt de verktøyene mer inn i prøvesammenheng, eller? Ja, det synes jeg... Det brukes jo i dag, selvsagt. Ja, det brukes jo da. Det brukes jo fullt ut for å dømme prøven. Ja. Opplegget vi har med trekkeren, da, der du kan spille av hele prøven hele dagen, for å si sånn, det som har skjedd. Du kan jo liksom gå tilbake for sekund på sekund og se hva som har skjedd en dag, for å si sånn, da. Så klart, det er jo en ting som jeg er på å snakke litt om, liksom, og ja, det er jo en ting når du går gjennom prøven, da, etter en prøvedag, for å si sånn, da, du setter på dommerøtene. Mm. Kunne tatt inn og så kjørt av prøven, hvis det er noe du spekter på, kjørt av prøven og skitt. Er det sånn rett dømt? Og... Jeg vet ikke, jeg er dommer, da, men jeg tenker at det måtte ha vært så sunt, både for dommerne for å dømme likt og for å
og utvikler seg I lag på det sånn at gått gjennom du har sett alle som like ivrig på trekker som som vi men altså hvis du blir hektet på så du kan jo lese utrolig mye ut ja ja du kan nesten låse alt det jo to ting nesten du kan nesten sette hjem og dømme prøve egentlig det jo to ting du får til å dømme egentlig det jo hørbarheten skal du si da. Ja. Og ja, kanskje antall buff da som liksom de to tingene du ikke fatt å dømme egentlig ja. Men trekker helt så kan du bare sette hjem og sett på trekkeren og dømme prøven ja, det, altså... og de poengene der ikke veldig mange poeng totalt nei sett. Det ikke du så det Nej, liksom sån jag snackar lite om det. Det som du säger, det är inte alla som vill bruka trackern eller då. De Nei, men, går bara med Garmin än jag chans. Men då men alltså det kunde ju bara löst med att klubban måste ha haft ja, ja. Ett par trackerband som ja, ja. Den som Absolut. Går inte har så och så visst är regeln sen regeln liksom så mm. og, så tänker jag att alltså det med kompisdömning och såna det om det I hur stor utsträckning det föregår eller inte föregår det vet vi inte. Nej, det vet men, vi inte. Men det har I alla fall inte varit något mer. Nej. Det för då hade måtta det har gått an att lura att alltså självklart kan du lura till en poäng här och där och det. Jo, ja, det det du kan ju göra. Men alltså det är inte det är inte men alltså då måste I alla fall hon måste vara ute och det måste vara I låst där och ja. Och så självklart kan det ske ting I skogen som du inte kan läsa ut för trekken men då är ju dobbelns jobb att förklara. Hva som skjedde liksom til beste for hun, ja. Ja. Som du ikke kan se for rekken den gangen. Da. Nei, det inne på noe der, altså det skulle jeg absolutt være bruket mer på, selv på dommermøter og sånt, når det ting og ting skal avgjøres. Ja. Da det blir veldig enkelt spilt av den, noe du lurer på her, noe du føler ikke stemmer. For det skjer det veldig fort når du får opp en prøve opp, og der det noe, begynner å skje bortover sånn, her noe tæl som ikke stemmer, ikke sant, opp imot... För alltså sån ja och sökstil lostid och den biten där du ser fort I den tabben som förde in den här någon smittstämme. Ja. Ja, och så får du och det ut sån att du tar 5 timmar gå igenom en prøve. Nej. Som har gått den första premien för alltså det att spola igenom stålosen det går ju på 5 sekunder. Ja, det går rimligt fort. Ja, så att och egentligen så kunde jag sån kunde jag egentligen faktiskt bruka exempel Og til en normal da, med en sånn prøve, med en sånn en trekkerprøve, for å si sånn da, kan jeg faktisk det være en oppgave for dommeren, hva sa du vel og dømt den her? Ja. Fått den som En quiz liksom. Sånn. Ja, jeg hadde fått den her, nå skal du skrive skogskortet på, utifra den her. Ja. Mm. Men da det jo avhengig av at prøvegruppa har dekning, og ja, at du ser. Jo, men du kan eksempel, når vi har når vi sett på, har prøveleder, kan jeg si sånn, da går den prøveren, for eksempel, kan du ta 10-1 sånn enda, kjørten, du skal dømme etter den her. Mm. Hva du endte på, ja. Ja. Eller om du har tatt med den hjemme, da, for å si sånn, da. Og så kommer neste prøve ja. Runde, så har du fått gått gjennom den, og så har du fått sett hva du har kommet på forhold til den greien. Ja, for at jeg har lystert til å snakke med altså, noen som vet at ja, det blir sofa-dømming, altså, men det jo ikke, ikke, ikke for å ta ifra på vis dommeren sin suverenitet, det jo ikke det som poenget. Nei. Det handler jo om å på en måte, altså, der har du et verktøy for å sammenligne og se och ofta måste man ha en faglig diskussion då. Ja, det är ju om att göra dem mest möjligt. Ja, det som är det ska vara rättfärdigt. Ja. Det var så när jag tänkte på en prova jag gick så då har losen stått I 90 minuter och skulle vi in på och pröva först stökinga. Och så när vi hade en 150 meter helgen så stod jag satt det med eller så gick vi oss på Q och Karl som stod mellan oss och losen och så vi stökte in på losen. Och så gick det löst och så vart det var hon upp och checka dem för den fortsatte på där man egentligen stod med. Mm. Och det vart ju en sån rar kryssdel som du inte har förstått bara med sig på trackern. Nej. Men då är ju domaren där och kan på något sätt förklara att vi hon tog upp igen eller var först upp och checka de andra älgarna som vi stökt här vägen och så träffade oss och så slog tillbaka och fann tillbaka de första älgarna som varit som hade flyttat sig. Ja. Så det så kan jo ting skje som du ikke kan ja, nei, det mye som kan skje på sånn prøve på sånn, så men jeg stort bra på det det også ikke minst i opplæringsfasen I aspiranttida for nye dommere helt klart nei, jeg synes den skal bruke de verktøyene har ja, og bruke dem på det de kan gi det ja. Verden og teknologien utvikles den så ja, er faktisk at ikke vi skal henge oss på nei, vi må bare henge oss på ja. Ja, vi snakket om det en gång förr en kompis av Bjørn och de var I rönskring har ju att som jag syns att var spännande poäng som är sån nerde på älgprova som jag kunde tänka på och måste forska på och sett på det var förslagen som mer med losarbetskvalitet. Mm. Så förslag om att okay, men hvis du har
lik oppdatering da, på om det trekker eller Garmin. Mm. Og så fra måte, uttaket og losen står, så leste jeg hvor mange kilometer det da. Mm. Og så leste du av etter, altså at det gått 90 minutter, hvor mange kilometer det da. Mm. Og så for å se noe om hvor rørlig hun da, mm. på losen. Og så kan du da så måtte jeg på en måte ha fått det videre og sett over tid av hundene som rører seg mye står elgen bedre for dem eller ikke men altså, det kan jeg kanskje diskutere men jeg tror ganske mange er enige i at det er enklere å skjøte elg selvfølgelig er det mye enklere å skjøte elg for en hund som er aktiv i losen yes, mm. og det er jo i mitt høy så er jo det som en stor del av det burde i hvert fall ligge i begrepet losens kvalitet, det er jo hvor enkelt det er å skjøte Ja. Elg for den det jo en, det fortsatt en jaktprøve. Ja, det en jaktprøve, og liksom sånn, der tar jeg med mye til den erfaringen jeg har med løshundjakta selv, ja. Innere dømme en prøve, sier det sånn. Ja. Og jeg prøver å, ja, nå skjedde det der, for, å si det, sånn, for det er min erfaring, nå ble det sånn, og det liksom, du må ta med deg ting og tang da, som du har lært under din egen jakt, ja. Jakt, for å si det sånn, da. Mm. Og bruke det i den prøvesituasjonen. Men for jeg tenker ikke at det skjer noen ting altså, sånn, for å sette deg på spissen. Hvis du har en hund som står på 50 meter og skjeller på en elg, så er det klart at det godt burde at det er en enkel måte å få elgen til å stå på for at han ikke bryr seg om. Ja, men han er ikke sikkert en skjutbar. Nei, det er nesten håpløst å skjøte en elg. Ja, det er ikke. Sånn at så det... da liksom selv om måte, hund står og elgen står, så vet jeg... Men der har jeg vært det forandret litt på prøvereglementet nå, så på akkurat den biten der. For du kan ha en ganske bra sirkel rundt nå det uttaksområdet. Ja. For å fremme den biten der da. Jeg kommer ikke på et her da, men det 500 meter i sirkel. Ja, det kan flytte seg fra uttaket. Ja. Ja. Så det har forandret seg litt den biten der altså. Ja. Mm. Ja, for det er ganske... Det er noe sånn... Nei, han har et godt poeng der, for det er realiteten. Ja, det er jo... Det tror jeg noe som har prøvd i hvert fall begge delene, å smyge på en los med en rørlig hund, og en smyge på en los med en stillestående hund, så er det ganske stor forskjell, altså. Det er for elgen han, har fokus på hunden han, så det, ja. Det sier seg selv, det. Det er nok ikke siste gangen det er oppført. Det er nok ikke. Nei, det er ikke. De forandrer jo reglementet ditt hele tiden. Det var en ny forundret nå, så i fjor, så. Ja, for det ble en endring av... Ja, det kom en del nye momenter til i fjor, altså. Ja. Men noen ganger ender opp med noe som er perfekt, gjør noe i alle sine, hva det gjør, noe skjer helt sikkert ikke. Ja, men nå skjer det sånn i skogsprotokollet nå, du sa jo kømmen Du kan se mer på sånn du på ettersport før, noe med fart og sånne ting. Det kan jo losse i skogsprotokollen nå. Ja, for det er jo en forlengelse der, hvis opp imot en, så hvis for eksempel en trekkelog skulle være med på et årmøte, så kunne jo det, i hvert fall med litt oppjustering til dogweb og sånn, så kunne jo det ha vært tilgjengeliggjort der også. Mm. Altså som en del av prøven, så kunne jeg gått inn og spilt av det. Det tror jeg synes var det for de kjempe... Artig og sett. Det tror jeg jo. Det kunne jeg fått mye annet resultat, jeg får si det sånn. Ja, og jeg ja, også er jo det med jeg får ønske å se på avhørstunder og sånn også, så er jo ikke kan jo, det er jo forskjellige kvaliteter ja. En sett pris på. Men så er jo ikke ene å være bedre enn andre. Nødvendig. Og det kommer på kortet mot, så får jeg jo se om det er terrenget, da, om det var vanskeligere, og du kan losse ut det når du tar kortet nå, faktisk. Ja. Altså nå setter vi kun å snakke om elgenprøver, men det er her, så mye til å være med den som går på dømming på dommermøter og trekker av den biten der. Det må jo være aktuelt for småhundprøver og harhundstøvelprøver. Ja, jeg kan skjønne annet, for det går jo mye at det sånn også. Ja. Nei, jeg håper virkelig at det blir mer og mer integrert i hvert fall. Ja, det håper jeg faktisk også. Hvis vi går tilbake til jakten, og så vi var inn på rovdyrene der, men det Når du sa at det var ulven du manglet i sted, så var vi inne på jerven og gaupa, men det vil jo si at det har dott igjen bjørn, da. Ja, jeg har en bjørn på samvittigheten av en norsk, en jeg har en skøte på skadefelling i Selbu i 17. Aha. Ja, det var litt av en opplevelse av å se en norsk bjørn egentlig i vilt tilstand. Ja, det er ikke alt for rundt det. Nei, det er ikke. Og liksom der jeg skøtte nå, liksom, og det var... Ja, det var sånn gliss i furusko egentlig, så det er meget sjeldent å se en bjørn i et sånt område som det er, altså komme så rolig som han gjorde der. Han hadde selvsagt en hund i bakom seg, men... Han gjorde ikke noe mye til det? Nei, han gjorde ikke det. Men hvordan er det når du feller en bjørn på skadefellingen? Det er ikke noe... Det blir ikke noe å stoppe ut til det, skal jeg si. Nei, det blir ikke det. Du får ikke noe til det, nei. Det sånn. Statens eiendom. Det er statens eiendom, ja.
Det var noen som bare snakket om at de skulle kanskje gjøre om litt på det, mening, men... Ja, det må nå begynne å bli fullt på noen frysere og ord på Trondheim her. Ja, ja, for at jeg snakket med han på det, så... Ja. Han, for han så kunne han fått all. Ja. Han ikke norsk å lage på det skinnet, så... Nei. Nei, det var egentlig bare tullt staten der, men det var sånn. Det var sånn. Ja, men det kanskje sånn... Sånn sett så kan det jo være sånn... En prinsipiell... Ja, det er en prinsipiell sak. Ja, ja men det... nå på en måte... Jeg skjønner at det kjipt når du har skuttet, men sånn, for å liksom opprette, sånn at, men det kan jeg jo sikkert diskutere, da, men at det skal være så, et så tydelig skille som mulig ja. Mellom skadefelling og helt jakt, klart. Helt klart. Så er det kanskje et poeng, da. Ja. Jeg vet, i Sverige i hvert fall så er det forskjell på det. Der kan du faktisk få, på skyddsjakt, så kan du faktisk få på enkelte plasser, tror jeg. Ja. Nei, men det jo ikke et viktig begrepp der, å skjære på ja, felling og jakt. Ja, mm. det det. Det en skadefelling. Mm. Var den stor, eller? Ja, 140 kilo bent. Ja. Det så grei, fin bjørn. Har dere mye skadefellingsaktivitet i området? Som Nei, det har gått betraktelig ned de siste fire årene, ja. Søvbruk kan forsvinne, så? Ja. De går unna for tvert, så vi har ikke hatt mange søvopplegg her, og så samtidig så jo bjørn beskattet, for bjørn er beskattet ganske hardt i Jantland, ja. Og det får oss stor innvirkning her. Mm. Det blir mindre, ja. Ja. Ja, men... I fjor så tror jeg var det to dager tror jeg, på en gjerde, tror jeg, ja. Eneste som var. Ja. Og tidligere så måtte den som var hele sommeren, ja? Ja, enkelte sommer så har jeg vært det, ja. Vi har hatt både ulv og mer til her, så... Ja. Men det er jo de kvarte, og de vet at det ikke er noe. Jo, jo, det er noe sånn... det er noe verser, men det er jo en sånn sak som jeg synes er synd at det ikke blir visst frem i statistikken, når det trekkes jo bestandig opp som et sånn at alle ord i minner... Søv tatt av rovdyr, og det trekkes jo ofte som et argument liksom, imot ja, ja. Jakt og skadefelling og lisensjakt rundt omkring, men det har jo en sammenheng med at det ikke er noe søv å ete. Ja, det er faktisk det, jo. Binger og tatt, da. Ja. Men i kjent stil, Bjørn, når vi er på besøk av folk, så kommer vi rett i, og så blir vi sett an og prater, og så kommer vi plutselig på at vi skal spare en podcast, så vi skal ikke holde deg her våken hele natta. Jeg lover det. Vi skal ikke... Vi må begynne kanskje å runde av etter kort, men vi har noen faste punkter som vi bruker å innom når vi har med oss gjester, da, og det tenker vi måtte innom med deg også. Og da er det første spørsmålet der, det beste jakttips da, hvis du skal komme med det? Ja, det er i hvert fall ikke å gi opp. Nei. Det er en bra start. Det er en bra start. Ja. Og trua på det han holder på med å prøve å feile og utvikle seg. Ja. Mm. Ta med seg feile og... Brukte han det noe? Ja. Lært å feile han. Ja. Hvis du skal være deg en jaktform med en viltart da, som for resten til livet, hva da vært da? Ja, da spør du vanskelig. Vil jeg gjeste alle det, selvsagt. Ja. Det er jo det jeg blir mest for, egentlig, sånn jaktmessig i Norge. Hva er det jakta, selvsagt da? Mm. Men det er en viss drøm om det er ulven, eller? Ja, igjen at det er skal si, generelt rovdyr, da. Det er jo, det står jo høyt på liste hele tiden. Mm. Aldri tung å be ut, da, for å si det sånn. Bjørn for egen hund, for eksempel, da, Tori. Nei, jeg tror det er feil, eller? Det har gått bra. Det har gått mega bra. Nei, det er det. Nei, det er så generelt all jakta er der, så det er... Det er jo en fascinerende sak, det er for dem som blir kanskje oversnittig ivrig på jakt, og så i hvert fall er det for min del at Dess mer jeg jakter, dess mer jeg holder på, så du får jo bare løst på mer. Det gjør det. Det er bare noe som vekst inn i det, liksom. Ja, liksom for meg så er det liksom, ja, jeg tror egentlig å skutte nok elg. Det er ikke det som gir meg noe lenger enn det, å bygge en ung hund. Ja. Mm. Å begynne med en ung hund, å bygge opp en ung hund. Og se utviklingen, liksom, fra slepp til slepp, og så ja, begynne å få til innkaringen av den biten der, og liksom den, ja, begynne å få en pakke der. Det er virkelig artig, altså. Det, Det gir meg mer. Ja. Det er artig når hundene fungerer, men også er jeg frustrerende på ungene, men det er jo jækla artig med ungene da. Ja, det er også. Altså. Du kan rite og håre på mange ting ja, med unge hundene, ja, du kan gjøre det, det er sant. Ja, det. Men, men liksom sånn, når du, fra du henter den og begynner å se utviklingen på den og bygger den, ja. Det er givende, synes jeg også. Ja. Mm. Meget givende også. Jaktutstyr er du litt nysgjerrig på, hvis du skal trekke fram noe til jaktutstyret, som du er ekstra glad i, eller om du vil tips... som videre har vært innom trekkeren, men Garmin, men det kan jo være noe annet. Ja, vårensekken for eksempel, det er jeg veldig godt fornøyd med. Det er tussig med børsleim etter hvor du vant den, ja.
Ja, jeg sliter med at jeg har så jævlig vondt på skuldrene, siden jeg ikke bare gjør hele tiden. Det noe som henger med sikkert av maskinkjøringen, at jeg litt sliten i skuldrene, hvis jeg sånn da. Men det gikk noe liksom å høfse på det gjør hele tiden, noen sklene og sklene og sklene. Så den sekken var... Nå kjøpte jeg den 40 literen i fjorhøst, gått ned på den. Ja. Den nye igjen? Ja. Den jeg meget godt fornøyd med. Jeg liker den... Du kan åpne hele sekken, så får jeg hele sekken åpen på siden. Ja. Så du kan liksom bare inn og hente det du trenger. Ja, for noe du kan være sikker på å si at det du trenger, det ligger nederst. Selvfølgelig. Det er naturens lov, det. Ja, det virker sånn. Ja, så jeg har borti med lettar. Ja. Egenakt på ham også. Ja, så liker jeg nesten som en mesopplegg, den nye 40-åren. Ja. Han er jo sånn plastikramme på han, skulle du si. Ja. Ja, du tåler utrolig med vekt. Du kan bære hjemme også, ja. Så du trenger det. Altså, den var jeg fornøyd med. Jeg har den 70 kiloen, jeg har to, den fra før, men 70 liter med det. Ja. Så den var jeg meget fornøyd med. Hvis vi skal, har jo fått mye jakthistorie bare for inn- og utland, ja, Bjørn, hvis vi skal utfordre deg på en historie på slutten her, da. Har du en jakthistorie vi kan gå ut med? Han har nesten fått her, da, eller noe. Ja, noen hendelser oppe her, men sånn tonertårs okse oppi her da. Det var litt nedgående. Ja, han har sleft hunden, ja, så ble uttaket ganske så nede der Sjølingen satt på post, tenkte jeg da. Ja. Jeg svor på her en sånn 18-dagstur, egentlig, for vi hadde fått inn en på kamera der, skulle vi si, som vi manglet sånn, den størrelsen der, egentlig, ja. Da. Jeg tenkte skulle prøve den. Jo, ja. Det blir ikke det, så ble det noe uttak der da, men så strøk den vei en halvann av kilometer til, så ble det noe standa inn opp på en sånn kul der, sånn typisk sånn okseplass, opp på en sånn haug da, som hadde full kontroll på alle retninger på vinen og sånt. Men det greiene å lure meg innpå her da, var tett der. Så liksom han stilte noe til, liksom fikk noe til brenga på han da, liksom midt fremover, og så jeg legger meg en kula på han der. Og så vi bare den krokten av ryggen med sånn, og så dro den vei ut gjennom... Lia der, nedi tjukkast skogen, og det smålet med kvist, og det. Så var hun etter ute her da. Hun begynte å fortsette å lose, hun bikkja. Så kom hun inn og der da, og det var noe blod av i stedet for sånn, ja, treffet den godt. Da tenkte jeg at ja, det er noe ferdigt lån her. Så skulle hun liksom frem på å ta skallskottet på den, liksom tenkte jeg der da. Og der resten så var hun oppe at gutta kom litt på meg. Det måtte klinke på et skott der, så jeg hørte det en sånn meter eller to. Nært nok? Ja, nært nok, ja. Ja, det tror jeg han skulle stige opp at, nei. Nei. Så han lå når du kom inn på? Ja, ja. Det var stor bloddamme i stedet, så det var blod på alle treleggene. Jeg har ikke tenkt han der, han var jo tom. Ja. Men nei, jeg trenger hvordan så på det, ja. Ja, det veldig fint. Da tror jeg vi skal være unna, og så sier tusen takk for at du tok imot oss og slå av en prat med oss. Det veldig bra for. Selv takk for at du kom, da. Takk for praten. Det var altså Bjørn Bonnes det. Jeg vil jo tro at hvis du har vært med oss helt hit, at du holder med oss at Bjørn er en både ivrig, dyktig og ikke minst allsidig jeger. Mm, absolutt. Han har jo vært med på mye. Yep. Det er jo mange ting jeg tenker på etter praten, men jeg må jo si at den her puma-greien, det lukter jo at den bare må... Bli til sure apple og starte en sparekonto og begynne å trekke noen kroner i måneden. Det flyttet seg fra bakker til fram i panna, ja. Ja, det gjør det. Han har gjort et godt innsalg, det vil jeg si. Så jeg håper at du som har vært med oss hit synes praten med Bjørn var interessant å høre på. Vi skal for alvor begynne å gå inn for landing. Vi har rundet av ukens episode. Men før vi gjør det, så skal vi takke noen nye Patreons og ønske dem velkommen i jaktlaget. Mm. Så vi sier tusen hjertelig takk til Kjell Bjørke. Jon Roald Jonsen. Hans Roger Holden. Rein Sander Ibsen. Johanne Ryen. Arnfinn Hoff. Vidar Djupvik. Og Erik Vatnebryn Røros. Tusen hjertelig takk til alle dere, og selvsagt til alle sammen som allerede er med i Patreon-laget. Husk, som vi nevnte før vi gikk på med en Bjørn her, sjekk medlemskapet. Det skal snart være trekking av elgjakt og forskjellig, så det må du ha på plass da. Og så kan vi jo tipse om at nettbutikken vår er under oppdatering og oppgradering. Det vil si at det kommer etter hvert masse nye varer inn, blant annet kommer en del mer klær fra Anne, og vi skal begynne å prøve oss på hundutstyr da, ifra VIP Dogwear. Mm. Så det kan dere følge med på litt etter hvert der.
Det blir spennende. Det blir spennende. Så da ønsker vi dere en god helg, så vi ikke tilbake sånn til vekkene, som sagt. Vi tilbake i vekka etter der igjen. Så får dere kose dere med 17. mai og himmelsbrett og <Andenfoldemor. laughs> innklem til fredager og alt som vanskelig å få til. Så ser vi som bruker noen inget neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, så at vi får spredt glade budskap videre. Vi høres!